Den femte meldingen, til alle menneskeslag, utgave 1, september 2004 etiopisk kalender, eller, utgitt 2, oktober EUROPAKALENDR 2011. BESEMABWELEDWEMNFSEQEDUSEAHADUAMELAKAMEN IAMHARIKDILECTE som betyr allmektig Gud. PRIFACE, og derfor, fordi du snakker på denne måten, dette er Herren, herskarenes Guds ord, til meg. Jeg vil gjøre mine ord til ild i din munn, og det skal brenne dette folket som penselved. Jeremiah 5-14 Alle budskapene som ble gitt til deg gjennom Herrens tjener, er branner som forbruker deg, og er også på vei for å slette deg, som forklart i denne femte meldingen. Som en talsperson for den allmektige Gud, jeg fortalte det til alle mennesker som min far beordret meg, ingenting mindre, ingenting mer, så du må vite, fra alle meldingene vil ingenting bli angret. Igjen for femte gang, du menneskelige slag lytter opp. Åpne ørene og øynene. Gjør tankene dine til å rasjonalisere og tenke dypt på det for din kommende skjebne. Huske, den mest øsset ødeleggelse og katastrofe kommer til å slette deg fra jordens overflate, for en gang for alle, på grunn av din øsset aldri registrerte forbrytelser og synder. Jeg er den mest syndige personen, i møte med deg har jeg ingen gyldighet, jo er riktig jeg om ingenting, men i øynene til den allmektige Gud, det motsatte er sant. Jeg er hans pålitelige sønn og tjener. Som du regner meg som en søppelbøtte og ikke verdig til noe, jeg gjør bare en ting, la det være slik du merket meg. Jeg sier deg igjen, si hva du liker og sa yo, la oss seil det her. Før jeg går over til hovedpointen til denne femte meldingen, la oss fortelle en ting til om meg. Når denne meldingen vises og distribueres, når faen kommer og fortærer deg, husk hva alle meldingene sa, inkludert denne femte meldingen. Jeg er sikker på at du vil be om barmhjertighet og også knelende i møte med denne psykoklappmannen eller en søpla av Herrens tjener. I dette historiske krysset må du være forberedt på å gi svaret når du står overfor det endelige fenomenet etterbehandling til helvete som kommer til å vises. For å gjøre deg kjent med det alvorlige hele spekteret av fullstendig ødeleggelse som du vil møte, legger jeg bare de generelle ordene ovenfor. Første side. La oss gå til hovedpoenget i denne femte massastrend. Hva er nytt i den femte meldingen? Denne femte meldingen kom ikke til å erstatte de tre foregående meldingene du hadde, men snarere å minne deg på hva de hadde gjort og også gjort nå, og også hva kommer den kommende andre fase brannverk og destillasjonsprosess. Den allmektige Guds ord, etter denne uttalelsen, vil fortelle deg det kommende helvete, for at de kommer og aldri vil bli avverget på noen måte og måter, så les det i et dypt bekymret sinn. Herre, hevnens Gud, vis deg selv, stå opp, dommer på jorden. Straffe de arrogante som de fortjener. Hvor lenge skal de ugudelige, Herre, hvor lenge skal de ugudelige juble? Onde gjørere er fulle av bluster, skryt og sving, ditt slag ditt folk, Herre, og undertrykke ditt utvalgte land. De dreper enken og den fremmede og gjør farløse ihjel, de sier, Herren ser ikke. Straffe de arrogante som de fortjener. Jakobs Gud gir ingen oppmerksomhet. Anførselstegn, vær oppmerksom på dere, mest brutale av folket, dere dårer, når vil du være klok? Gjør han det belagt øre ikke hører, han som formet øye ikke ser? Skal ikke han som instruerer nasjonene rette dem? Menneskehetens lærer, har han ingen kunnskap? Herren kjenner menneskets tanker om at de bare er en vindpust. Psalms 94:1-11. For de sa, vi vil gripe fatt i oss selv, alle beitemarkene til Guds folk, spre dem, o Gud, som tiendel, som agn for vinden. Som ild som raser gjennom skogen, eller flammer som brenner over åsene, jakt dem på hodet, Herre, inntil de tilstår storhetens navn, la dem bli ødelagte og leve i evig forferdelse, la dem føle sin skam og gå fortapt, så la dem lære at du alene er Herre. Gud høyest over hele jorden. Psalms 83:12-18. Selv om du ikke har den rette og perfekt registrerte Bibelen som Tewado-ortodokse, henviser jeg deg til Semania Hadu-Bibelen fra den etiopiske ortodokse kirken, Mettehafe Tebeb eller på engelsk Visdomsbok 15-1824, 6-1.
Neglisjere lovene fra den allmektige Gaudé, sto mot hans vilje og kretset mot alle kommandoene hans, alle er dagens mote, og også sivilisasjonshandlinger, spesielt de av våre verdensledere, guvernører og deres surrogatmonopolister, og også deres underordnede er alle fiender av den allmektige Gud. Alle av dem er løgnere, skamløse, egoister, sodomiter, grusomme, kriminelle, mordere, rasiste, utroskap og er usynlige syndere i alle aldre. Du er symboler på vår tids synd. Du blir guidet av din far Devil. Etter at meldingene hadde dukket opp, anbefalt av din far Devil, bestemte du deg for å være en enhet for å motstå og bekjempe beslutningen fra den allmektige Gud. Du tok også en beslutning om å designe alle symboler, kommandoer, ordre fra den allmektige Gud. Kan du gjøre det? I alle menneskehetens historie, ingen O hadde ned forsøkt å gjøre det, ekseptere, våre tids djevler og kriminelle, du galopperer mot det mest usynlige mørke sett. Du er lurt. Tror du den mektige Guds mektige hånd vil bli motstått? Ingen kan stå imot ham. Du vil smuldre og være historie, men han er han som skaper og eliminerer alt inkludert mennesker. Du angret aldri, du sto fremdeles etter hans vilje, ved å gjøre det, skjenker du bensin på hans allerede opptatte sinne. Gjør det slik at du gjør alt verre. Den første fasen av brannmølle og branndestillasjon er allerede i ferd med å slipe deg, men ditt steinhjerte bøyde seg aldri, gjør du til din stivhet for å omvende deg ved å ta rådene du har gitt for 2 år tilbake, nå brau du faen til dine dørtrinn. Som venter på at den femte meldingen skal vises, og tar deg ned til ditt varige hjem i helvete. De såkalte symbolsk kristne, katolikker, protestanter, kunstige ortodokser og så videre. Er alle dine medstøtter som støtter alle forbrytelser og synder du gjør nå, og også de overgår deg selv i alle syn deres synder, den pågående straffen for første fase fikk deg aldri til å knele, i stedet er du fremdeles på det hatede sporet, som brakte denne femte meldingen til hodet ditt. Du stolte av WIS dom ødeleggende krefter og din oppsamling sjone av så mange types av våpen og våpenlagre, der du satte inn butikken din er skjoldene dine. Du stolte av denne tid herskere propaganda og demagogi, men du bør ha for å huske alt du var avhengig av ting skåner deg aldri for din ødeleggelse. Denne femte meldingen kom ikke for å fortelle deg nye ting, men kom for å minne deg om de meldingene som hadde blitt gitt for 2 år, de hadde fortalt deg alt, den allmektige Gud hadde bestemt seg, selv om du forsømte og kastet dem, de gjør hva de blir beordret til å gjøre. Fortsatt gjør de sin plikt i samsvar med den allmektige Guds avgjørelse. Hvorfor denne femte meldingen kom? Ja, det er riktig, bør du spørre, formålet med denne meldingen er som følger. Når de spør hvor de skal hen, skal du si til dem, dette er Guds ord. De som er til døden, skal gå til deres død, og de får sverdet til sverdet, de som er for hungersnød, til hungersnød, og de som er i fangenskap for fangenskap, 4 slags dødsfall ordinerer jeg for dem, sier Herren, sverdet som skal drepes, hunder til å rive, rovfugler fra himmelen og dyr fra deres løper for å sluke og ødelegge. Jeremia 15-2-4. Som de forrige 3-1 meldinger som ble fortalt til oss alle, hele verden er vitne til at alle beslutninger fungerer som meldingene hadde fortalt oss. Den første brannfabrikken og branndestillasjonen gjør som beskrevet i de foregående meldingene. Selv om straffen fortsetter å handle, angret aldri mennesket, men han sto fremdeles med alle sine onde handlinger. Han ler og lager vitser på meldingene, på grunn av hans uhøflighet til å omvende seg, kom denne femte meldingen for å fortelle ham hva som vil være svaret fra den allmektige Guds hånd og pust. Men for de av allmektige Guds sønner, denne femte meldingen kom for å få dem til å forstå, hva hadde skjedd til nå, og hva som skal gjøres i den kommende fasen av brannmølle og branndestillasjon. Husk alle menn av den allmektige Gud, disse ordene fra Gud, gitt som løftet ved pusten gjennom sin betrodde tjener, vil aldri bli forbli ugjort. De meldingene du hadde fått for 2 år vil bli implementert uten å slippe et eneste ord om det. Huske, alle de 3 foregående meldingene og denne femte meldingen vil komme uten hindring. Så tjener alle disse mennene fra den allmektige Gud og dedikerte stipendiater, du bør kvele alle dine mistanker i WHs fiende sår på hjertet og være årvåken og trofast og har tillit på din elskede allmektige Gud.
faren vår, vår frelser, vår skaper, til oss som vi tror på ham, han alt. Vi roser takk og ære hans dyrebare omatskjede i navn. Skjønt du ikke tror på ham, og fremdeles sto mot ham, tvert imot tror vi på ham fra vårt hjerte, sinn og sprit. Fortsatt ved hans navn fordømmer vi deg og hele verden, som sto mot ham og hans vilje. Husk følgende ord fra den allmektige Gud. Ved tro advarte Noah guddommelig om den østsette fremtid, tok hensyn og bygde en ark for å redde sin husstand. Gjennom sin tro satte han hele verden galt og fremsatte sin egen påstand om rettferdigheten som kommer av tro. Hebrews 11-7. Han Gud for alt som skapt, der vi oppfatter se og ta på, han skapte enestående stor ære de engler, sankt. Mikael, sankt. Gabriel, sankt. Rufael, sankt. Fanuel, sankt. Urael, sankt. Raguel, sankt. Sakeal, sankt. Afninil, sankt. Estakial, sankt. Soreal, sankt. Sleital, sankt. Ramuel, han overalt hvor vi ser og overalt der vi aldri ser i det hele tatt. Så bedre vi sier ham han han. Han betalte utenkelig pris for våre synder, han gjorde oss til sine sønner, ved å gi sin uovertrufne kjærlighet gjorde han oss frigjort fra fjendens djevel. I dag la han sine pålitelige sønner i hendene på sin mor og også vår mor jomfru Mary, for de velsignede tidene som kommer. Vi har titelen utvalgte og stemplet for å være trygge mot alt kommende helvete. Ved dine uforpliktende djevelske handlinger og ståsteder mistet du alle løftene hans, i stedet fikk du og kommer til å få hans øsett straffe tunge hender. Som de tre meldingene sier, som vi har lest og forstått fra de forrige meldingene, ødeleggelsen og katastrofen vi vitne til og ser, alle kategorisert som den første fyren og branddestillasjonen igjen, som kverner og distillerer oss i dag, det økonomiske, banken, forsikringen, børsen, importeksporten og så videre. Krise som ryster verden, underskuddet, inflasjonen, gjeldskrisen, lavkonjunktur, energikrise, arbeidsledighet, politisk krise, social krise. Naturkatastrofer som jordskjelv, vulkaner, orkaner, tornados, uvær, skred, flom, tsunamier, katariner, branner, varme og mange andre. Praktikanter av social krise, religiøse konflikter, sokial uro, useriøse regjeringer, korrupsjon, bestillinger, ubrukelig djevelen fikk demokrati, folks ulydighet som mister tilliten til regjeringsformer, denne krisen som aldri ble sett før, symptomer på den første fasen av brandfabrikker og branddistillasjoner som oppslukt hele verden. Som hele forrige tekstmeldinger, 1, 2, 3, på side 48 avsnitt 5 sier. La oss sitere på det som ble fortalt av begge meldingene, fra 12. desember 2000 etiopisk kalender, verden gikk inn i den første fasen av fresing og fyring av brann, som hvilken som helst motor. Motor på en bil begynner å bevege bilen, bilen beveger seg sakte til sin høyeste hastighet peak. Det samme tilfelle for disse meldingene. Det tydelig at handlingen har startet med synlige symptomer, så symptomene en indikasjon på den dypeste og fullstendige ødeleggelsen. Tegnet av uro sett på økonomien, krisen på THE-finanssektoren, den naturlige disasters, den sosiale krisen, den politiske krisen, alle disse fakta gjort det klart at de klar for den usynlige handling, for å oppfylle den allmektige Guds orden. Som vi hadde forstått fra alle de foregående meldingene, i dag opplever hele verden de østsette kreftene til ødeleggelse, alle opptrer på koordinert måte inntil nå så vi en meget begrenset handling av deres ødeleggelsestyrker. Du tror det eller ikke, i den allmektige godbutikken lagres infinitiv eller utellelig flere typer destruktive krefter, med det formål å straffe dem som ikke overholder lovene fra den allmektige Gud, og de samme infinitive, uanmeldte velsignelser blir lagret, de også beregnet til å velsigne dem som fikk seg til å leve etter lover om den allmektige Gud. Så som vi vitne til i dag, sto hele verden mot viljen og en orden fra den allmektige Gud, alle mennesketyper elir, sodoma, hor, grusom, mordere, grådig, ikke vødin av noen tillit, spesielt de ledere, religiøse hode, mestre, østsett kriminelle, rasiste og så videre. Korrupte og korrupte ateister, som fornekter og skiller dette ordene fra den allmektige Gud, de avhengige av.
Kunnskap, visdom der mester djevelen ga dem, basert på denne tapte måten dreper de, jager, arresterer og torturerer menn fra den allmektige Gud, på grunn av denne handlingen med usynlige synder, denne femte beskjeden kom til å fortelle til hele verden hva som vil være svaret fra den allmektige Gud. Ved siden av den første fasen av straff vi ser til nå. Hva sier den allmektige Guds ord til de som fremdeles står imot hans tente sinne? For vi ser guddommelig gjengjeldelse åpenbarhet fra himmelen og falle over all Gud mindre menneskers ugudelighet. I sin ondskap kveler de sannheten. For alt som kan bli kjent av Gud av mennesker, ligger klart for deres øyne. Faktisk har Gud ham selv avslørt det for dem. Hans usynlige attributer, det vil si hans evige kraft og guddom, har vært synlige helt siden verden begynte, for øyets fornuft, i de tingene han har laget. Det er derfor ikke noe mulig forsvar for deres oppførsel, når de kjenner Gud, har de nektet å ære ham som Gud, eller å takke ham. Derfor har all deres tankegang endt i nytteløshet, og deres misforsankotte sinn er stupte i mørket. De kan skryte av deres visdom, men de har gjort seg selv tåpelige og utvekslet prakt av udødelig Gud for et bilde av en dødelig mann, til og med for bilder som fugler, dyr og krypende ting. Av denne grunn har Gud gitt dem opp til viltheten av deres egne ønsker og den derav følgende fornedrelse av kroppene deres, fordi de har byttet bort den sanne Gud for en falsk, og har tilbudt ærbødighet og tilbedelse til skapte ting i stedet for skaperen, som er velsignet for evig er en menn. Som en konsekvens av det, sier jeg, har Gud gitt dem til skammelige lidenskaper, deres kvinner har utvekslet naturlig samleie, for onaturlige, og mennene deres på sin side gir opp naturlige forhold til kvinner, brenner av begjær for hverandre, men oppfører seg uanstendig med menn og får betalt i sine egne personer den passende lønn for perversjon. Derfor, fordi de ikke har sett å anerkjenne Gud, har han gitt dem opp til deres egen dypravde grunn. Dette fører til at de bryter alle regler for oppførsel. De er fylt med alle slags urettferdighet, ondskap, rapasiti og ondskap. De er en masse misunnelse, drap, rivalisering, forræderi og ondskapsfullhet, hviskere og skandale mange, hatefulle mot Gud, insolent, arrogant og skryt, de oppfinner nye typer ugagn, de viser ingen lojalitet overfor foreldre, ingen samvittighet, ingen tro til deres plagede ord, de er uten naturlig kjærlighet og uten synd. De vet godt nok Guds trøst dekret at de som oppfører seg som dette fortjener å dø, og likevel gjør de det ikke på gyllen måte. De applauderer slik praksis. Romer 1-18-32. Dere menneskelige slag, som du ser det nå, alt er mørkt. Så mange Lord Servants fortalte deg alt som ville ha reddet deg, du hørte dem, du forsømte og kastet dem, så hva som skal være bedre, kunne ingenting redde deg, som dommen og avgjørelsene fra den allmektige Gud sa, skal du til ditt endelige hvilested som er til helvete. Denne femte meldingsvisningen er bred og trenger for ryvens rasjonaliserte utseende, og trenger også tålmodighet og dedikert trofasthet. Denne beskjeden kom, bare på trengende tid, som fulltekstmeldinger 1-2,3, sa, se i melding 3, side 49, avsnitt 1-2,3, 4,5. Som Guds ord sier, ved å tilby råd som dette til brorskapet, vil du bevise en god tjener av Kristus Jesus, opprettet i forkant av vår tro og lydundervisningen som du har fulgt. Har ingenting å gjøre med de gudløse maitene, passer bare for gamle kvinner. Hold deg selv i trening for å utøve religion. Trening av kroppen gir begrensede fordeler, men fordelene med religion er uten begrensninger, siden det gir løfte ikke bare for dette livet, men for livet som kommer. Her er ord du kan stole på, ord som fortjener full aksept, med dette foran oss arbeider vi og sliter, fordi vi har satt vårt håp på den levende Gud, som er alle menneskers frelser, frelseren, fremfor alt av troende. Når du leser ovennevnte ord fra den allmektige Gud, forteller denne femte meldingen at vi, den allmektige Guds tjenere, må være faste i enhver plikt vi utfører, husk at hyrden har for stor belastning. Vi må være dristige og sterke nok til å beholde, sauene hans spesielt i denne prøvetiden, fra alle typer ånder, ettersom hele verden er fylt med farlige termiter, slanger og ulver som katolikkene, protestantene, i vårt land som heter Tehadså og så mange typer forkledde kristendomsnavnholdere, i virkeligheten fienden til den sanne tro Tevado.
Så alle menn av den allmektige Gud stolte på sønner, vær klar og opprettholdt alt du har fra din elskede far og motstå alle fiender av fiender og gjerninger av alle ondskaper. Jeg har bare kort forklart denne meldingen om sammenslåing i forordet du leser, la nå passere til hovedpunktene i denne meldingen. Innhold 1. Hvordan så hele verden og etiopiere, de tre foregående meldingene 1, 2, 3. Og også den fjerde meldingen sendt til etiopierne. 2. Etter at utseende av meldingene, hva hadde H-annonser skjedd med hele verden? Og hva er skjer til hele verden i dag? Med meldingenes skallering, i hvilken handlingsgrad er dagens straff gjennomgår? 3. Ved siden av alle disse straffene hendene fra den allmektige Gud, hva vil komme? 4. Hvordan den aksepterte verdens mektigste nasjoner, også tre tidligere meldinger. Og hva blir skjebnen deres i de kommende situasjonene? 5. Hvordan så verdens religiøse domener de tre tidligere meldingene? Og hva vil være deres kommende skjebne i den andre fasen brannverk og brannbekjempelsesprosess? 6. På dette historiske tidspunktet for dommetid alle ledere for verdens politiske, religiøse, militære og sikkerhetsmestere og alle økonomiske livslinjer, monopolistene, industrialistene, kongen makers og også deres surrogater, hva blir skjebnen deres? Av den kommende andre fasen av brannfreser og fyring og sliping av brann. 7. Hva betyr det? Når vi sier det første brannverket. Og hva mener jeg ikke, den andre fasen av brannanlegg og brannbekjempelse og sliping, og også, hva er forskjellen mellom den første og den andre handlingsfasen? 8. Etiopia, vårt land, i det første brannverket, og hva vil være hennes skjebne i brannverket Icon Face? Og også, hva vil skjebnen til hennes såkalte ledere, politikk, religiøse ledere og deres underordnede hvile? 9. Europa basert på de tre meldingene, hva hadde skjedd med henne til nå? Og i den andre fasen av kjeder av reaksjoner som kommer til å gjøre henne vanskelig, hva blir hennes skjebne i den kommende brannfabrikken, hvordan ser styrken ut? 10. Nord-Amerika, basert på de tre meldingene, hva hadde til nå skjedd og skjer også? I den andre fasen av brannanlegg og brann, hvordan ser det ut? Og hva blir hennes skjebne i denne andre straffefasen? 11. Asia, hva som hadde skjedd, basert på de 3.1.2.3 tidligere meldingene, og som fremdeles skjer. I den andre fasen av brannanlegg og brannbekjempelse, hvordan ser det ut? Og i den andre straffefasen, hva blir Asias skjebne? 12. Australia, i sammenheng med de tre foregående meldinger, WLUE hadde som hadde skjedd. Og i den andre fasen av brannanlegg og brannbekjempelse og sliping, hva blir hennes skjebne? 13. Sør-Amerika, i de tre foregående meldingene, hva hadde skjedd? Og i den andre fasen av brannverk og brannbekjempelse og sliping, hva vil hennes skjebne komme? 14. Afrika, hva hadde skjedd med henne i sammenheng med de tre foregående meldingene? Og i den neste andre fasen av brannanlegg og brannbekjempelse og sliping, hva blir hennes skjebne? 15. Scandinavian Nations, i de tre foregående meldingene, hva skjedde med dem? Og hva vil være deres skjebne i den kommende andre fase brannverk og brannbekjempelse? 16. Disse nasjonene, som har hatt kjernefysiske, kjemiske, biologiske, nøytroner og masseødeleggelsesvåpen, hva hadde skjedd med dem basert på de tre foregående meldingene? Og hva vil være deres skjebne i den kommende andre fase av brannen mild og brann kjeming? 17. Hva blir straffen for forbrytelsen som er begått mot Guds menn, tjenere og slaver fra den allmektige Gud? 18. Vårt trosskip, Noas skip. 19. Litt råd til den allmektige Guds slaver. 20. En straffeavgjørelse for forbrytelsen som er begått mot all meldingens distribusjon. 21. Hva betyr 1000 år? Og også hva forteller den oss? 22. Sammendrag. 1. Hvordan ser hele verden og etiopierne hele forrige? Meldinger 1,2, 3,4. Den ondskapsfulle dommen sier i sitt hjerte, det er ingen gud, hvor sjofle menn er, hvor fordrevne og avskyelige. Ingen gjør noe bra. Herren ser ned fra himmelen på hele menneskeheten for å se enhver handling klokt, hvis noen oppsøker Gud, men alle er illojale, alle er råtne til kjernen, ingen gjør noe bra, nei, ikke engang. Skal de ikke gjøre det alle onde gjørere, som fortærer mitt folk når menn spiser brød og aldri påkaller Herren? Der var de i voldsom alarm, for Gud var i Guds brorskap,
PSALMS 14-1-5. For alle dere som forsømte den allmektige Guds råd, avgjørelse og fremdeles sto mot ham, lytt. Åpne ørene og øynene. I etiopisk kalender 7. mars 1998 hadde jeg, tjeneren og slaven til den allmektige Gud, gitt den første beskjeden da jeg fikk ordre om det. Denne første message ble skrevet av mine egne hender, og jeg sendte det til de kjente mektige statene, gjennom deres ambassade, som nummerert 17, i likhet med de fem supermaktene USA, Storbritannia, Frankrike, Russland, Kina for frontmottakere. Etter den første meldingen, 2 år senere, i 27. september 2000 etiopisk kalender, hadde den andre meldingen dukket opp skrevet i datamaskinutskrift. Begge meldinger hadde fortalt hele verden det som kommer, på grunn av menneskeheten alvorlige synder, og når straffen ser ut, og hvordan den allmektige Gud hadde bestemt, alle ble fortalt og gitt til verdens kjente medier, og for mange lands ledere, og også til alle kjente religiøse domener. Med all denne innsatsen ga alle menneskelige typer aldri noen gang verdi for alle meldinger. Ingen forklarte om faren, også om meldinger, rett og slett alle de som fikk meldingene, lo, gjorde vitser av det og hadde kastet dem til kurven. Med alt dette reagerer dristige menneskelige typer, Lord tok sin endelige avgjørelse å implementere eller utføre begge beslutninger gjort på en ordnet måte. Etter den tredje meldingen vises, jeg satte alle de tre meldingene i en hefteformat og igjen distribueres til alle tilgangsstand stater, medier, universities, enkeltpersoner, selv om jeg hadde gjort alt dette. Ingen, selv en eneste, gjorde meldingene klare for de tilgjengelige massene av nasjoner. Alle av dem holdt sil, hvorfor? Det krystallklart at hver og en av våre tidsledere, religiøse lærere, monopolister, all grådig makt, rikdomslister og onde handlinger og tilhengerne aldri ser det som verdig som en sendt, selv om de forsømte meldingene alle meldingene gjør sin bestilte plikt, slik det var skrevet i alle meldingene. Som vi alle vitne til den første fasen av straff, den gjør det som beordret til å gjøre, på alle områder av menneskelivet handler hver straff som beordret til å gjøre, som den økonomiske, sosiale, politiske, naturlige, militære regionale krisen blir sett på som en daglig rutinemessig handling. I alle utviklede land finanskrisen, underskuddet, lavkonjunkturen, inflasjonen, børsen stupe, bank- og forsikringskrise, import-eksportkrise, industrikrise, arbeidsledighet, luft- og landtransport fylt med fare, atomkrise, alle menneskeskapte innsatsen mislyktes og fordampet. I naturkatastrofene, alle stormene, tornadoer, orkaner, tsunamier, dødelige jordskjelv, tyfoner, skred, flom, alvorlig hetebølge, kulminasjon av is, hungersnød og tørke, sult, matmangel og så mange andre kriser gjør livet farlig. Når det gjelder politisk krise, som vi alle ser det hver dag, rasisme, religiøse konflikter, etniske konflikter, useriøse regjeringer, korrupsjons, alle verdens ledere, hatet av teier folk, ingen stabil regjering, den såkalte demokrati. Laget av djevelen, ikke mer løsning, hver eneste dag som kommer, alle disse tingene går til det øset mørke, for å beskrive all pågående krise, kan ikke denne siden holde den, all denne ødeleggelsen kom etter at den første meldingen dukket opp for publikum. Fra den tid og fremover, blir ødeleggelsene fremdeles dypere enn mennesket trodde, selv om alle disse skjedde, var det ingen som ga beskjed om det, tatt av propagandamaskinene fra alle verdens djevler installert, ovenmens alle mennesker håper fremdeles noe og en løsning fra hans useriøse herskere, ikke en eneste av menneskeheten bøyde seg og søkte en løsning fra sin skaper, den allmektige Gud, i stedet vil jeg forfølge på hans djevelske stand. Huske! Å nekte lovene til den allmektige Herre vil føre til døende og betale en pris etter Guds lov. 2. Etter at meldingene vises, hva har verden pådratt seg? I hvilken tilstand gjør verden nå? Basert på meldingene, i hvilken klasse straff under gang? Etter at meldingene dukket opp, som det ble fortalt av hele meldingene, foregår alt på en ordnet måte uten hastverk, og alt klart for alle menneskelige slag, noe som skjer uten hindringer fra noen. Verden soner nå sin første fases straff i løpet av flere menneskers liv.
Som vi hører i hver time alle ødeleggelser i hele ansiktet av livet vårt, som de økonomiske krisene, naturkatastrofene, den sosiale krisen, den politiske krisen, den enger, hungersnød, flommene, tornadoer, jordskjelvene, stormene, tsunamiene, atomkrisen og så mange kriser som ikke kan telles, alle gjør som allmektige Gud beordret dem til å gjøre. Alle katastrofer det vi ser i dag er merket som den første straffen eller fasen av straff, som fremdeles er under og ikke vil stoppe, med mindre beordret av den allmektige Gud. Husk at denne beskjeden hovedsakelig kom for Guds menn. Å informere, styrke og lede dem på rett vei, og også for disse mennene fra den allmektige Gud svekket av flere angrep fra onde gjørere, for meg deres ødelagte hjerte og sinn, og i tillegg til alle disse, for å informere dem om at gledens dag er i umiddelbar avstand, på den annen side, til alle de fordømte onde gjørere og tilhengere, må de også vite hva rettferdighet betyr og få dem til å vite at rettferdighet vil bli gjort på dem snart. I alle høys løfter holder Herren troen og rettet ryggen som er bøyd, han er uforanderlig i alle sine gjerninger. Herren holder opp de som Psalm 145-14. 3. Ved siden av alle disse straffene hender fra den allmektige Gud, hva vil komme? Alt vi er vitne til ødeleggelse, katastrofe, krise, forvirring, hopeles, snes, uorden i alt, ingen garanti for den kommende dagen for å leve eller overleve, dystre fremtider, usikret dagligliv, en regjering av forvirrede, egoistiske, useriøse, grådige, grusomme ledere i alle deler av verden, se omplittlig tapte generasjoner i øynene til en sann tevado tro. Alle nasjoner i verden, unntatt veldig få, synker i infernoet til ilden som oppsluker alle ansikter på jorden. Skjønt all uro det som skjer nå er kategorisert i den første fasen av brannmølle og brannsliping, hva blir neste fase, og hva vil det gi oss? Hvis vi hadde gjort det bra, vi hadde forventet en god og lys fremtid fra den allmektige Gud, men vi har ikke litt gode ting som kan veie i møte med den allmektige Gud, men motsatt, vi står alle imot Herren. S vil beordre og godkjenne kommandoer, på grunn av disse faktaene tar prøvelsen oss. Når vi ble vist, følte vi oss aldri redde for det kommende øsset helvete. Heller vi prøver å bekjempe bedømme allmektige Guds hender. Ved å avhenge av vår kunnskap, rikdom, skrøt vi, som om vi takler alle former for ødeleggelse, som fortærer oss langsomt, rådene, veiledningen du får fra den onde mester djevelen, har aldri reddet deg, all din innsats, ville være løsninger, godt som en vind. Å være alle ting er som vi så, hva blir neste? Hva blir svaret fra den allmektige Gud? Til hans allerede tente sinne, ved å bekjempe domene hans, øse er vi bensen på hans sinne, så nå er han fylt med brennende flammer. På grunn av disse fakta er den pågående alle ødeleggelsene, katastrofe, som kommer til nå. Vil bli styrket av styrken som er 49 ganger større enn vi er vitne til i dag, og også nye øsett flere ødeleggelsestyrker kommer til å bli løsatt, disse ødeleggelseskreftene handlingsfære er ubegrenset, ingen kan forestille seg hva deres handlingskraft kommer til å komme. Hvem kan møte den allmektige Gud? Ingen inntil du kjenner til dette, og knellende strømmen av den andre fasen av brannanlegg og branndestillering og sliping vil ikke bli stoppet. Hvordan de ser ut, vil du få dem på listen over ordrer og titler på hvert kontinent. Den allmektige Herrens ord sier som følger. Mens de kretser rundt på kursene sine, er det ingen bestemte dager for meg, som ikke blir styrt av hans veiledende hånd for å vises for Gud for dom for å gjøre sitt bud. Han har ingen undersøkelser, men bryter den mektige over hele den beboelige verden. Og setter opp andre på deres sted. Job 37-12-13 For deres forbrytelser slår han dem ned av for dem til å unndra seg deres oppsvulmede rikdom. I fordi de har sluttet å adlyde ham. Job 34-23-27 I Guds hånd er sjeler fra alle som bor de ånder i menneskelig form. Job 12-10 Husk dette før du går videre til neste titel, verden vil bli frigjort fra alle sjakler med onde handlinger, som fremdeles hadde all menneskehet, den første som blir frigjort og styres av Guds vilje er Etiopia, etter det skal du som de forrige meldingene sa, knele deg ned til tjenere til den allmektige Gud som skal regjere i Etiopia, inntil dette er gjort, vil hele spekteret av ødeleggelse og katastrofe aldri bli stoppet. 4. Hvordan aksepterte også verdens mektige nasjoner de forrige 1, 2, 3 meldingene og hva blir deres kommende skjebne i den andre handlingsfasen?
Verdens mektigste nasjoner dagens mestere av menneskelige slag. Som vi alltid ser og vitne til at de gjør hva de vil, hva som helst, hvor som helst og i alle jordens ansikter. Hvem disse forhåndskreftene? De som følger USA, Babylon, UK, Frankrike, Kina, Russland, Tyskland, Kanada, Japan, India, Brasil, Sør-Afrika, Israel, Iran, Nord- og Sør-Korea, Australia, Holland, Italia, Danmark, Spania, Portugal, Mexico, Saudi-Arabia, Egypt, Thailand, Argentina, Malaysia, Indonesia, Ukraina, Burma, Kambodsja, Grønland, Irland, Sverige, Norge, Finland, Taiwan, Philip Furuer, Singapore og resten, deres Sankt-Oyer og Meland. Alt i alt alle land som medlem av de forente nasjoner, den afrikanske union, den europeiske union, den asiatiske unionen, den latinamerikanske union, NATO-medlemmer, alle av dem blir utsatt for å tjene den kommende andre fase av straff. Disse supermaktnasjonene dominerende faktorer til alle livssaker i vår verden, alle nasjoner på jorden hører, gjør og adlyder, hva de blir beordret til å gjøre av disse shortiske MS-trene eller djevelrepresentanter uten å nøle. Men hvis det ordren fra den allmektige Gud, tør ingen å adlyde ham. Med disse handlingene varte mennesket tusenvis av år, selv om den allmektige Gud tålmodig og elsker menneskeheten, betyr det ikke at han alltid venter på deg til du ødelegger hele verden. Og gjør alle menneskelige raser til en slave av ondskap, det grunnen til at hans sjekkammerat dom kom. Som vi alle vet all vår tid supermaktene fullt dedikerte djevelens herre over alle syndens synder, i dag blir alt gjort, konstruert og ledet over hele verden av disse supermaktene. Alle handlinger blir velsignet som riktige og riktige, adultery, sodomas, løgn, grusomhet, enn opp å tro på den allmektige Gud, og i stedet for ham å tro på avguder, og tjene penger som Gud, makt, grådighet, egoistisk, illgjerningsmenn, og så videre. På grunn av alle disse onde handlinger den allmektige Gud bestemte seg for at det ville utstede sine domsord gjennom sin søppelkammertjener og synliggjorde handlingene hans for alle mennesker, alle de tre foregående meldingene 1.2.3. Og den fjerde beskjeden for de sanne Tjuado troende, og til slutt kommer denne femte meldingen til å dømme deg, selv om alle de tre meldingene hadde nådd supermaktene til dere alle, ingen tør å lytte og adlyde den allmektige Guds dømmende i pust, i stedet forsømte du en del lo av alle meldingene, da du fikk se at all straffen ikke fikk deg til å høre, men å ignorere din beslutning om skaper. På grunn av din stivhet til å knele, kommer denne andre handlingsfasen for å møte deg, den venter på at denne beskjeden skal forlates fra tjeneren til den allmektige Guds hytte. I den andre handlingsfasen vil alle de ovennevnte utviklede nasjoner og deres sanktøyer være offere, i den etterfølgende kommende handlingsfasen vil ingen av de såkalte utviklede nasjoner kappe seg fra det kommende helvete. De vil vite hva den allmektige Gud betyr, de vil huske gjennom prosessen med deres død, deres alvorlige synder og den siste evige skjebnen til å hvile helvete, vet du. Hvordan vil den andre handlingsfasen se ut, og beslutningen som blir ført til deg av den allmektige Gud? Husk først alle de tre foregående meldingene, så du må vite at denne femte meldingen kom til å styrke, og styrke straffene, du serverer allerede, fra første fase til andre fase med en styrke og styrke som 49 ganger større enn du vet før. Og også en ny lagt til straffende hånd fra den allmektige Gud, hva betyr 49 ganger? Det betyr at alle handlinger med ødeleggelse og katastrofe vil bli multiplisert 49 ganger med den tidligere pågående ødeleggelses- og katastrofemakten. Eksempel jordskjelvet vi vant ikke over 12 størrelsesorden, selv om det det høyeste registrerte, hvis vi tar minst en som 3 størrelsesorden, hvis du multipliserer dette med 7 da den første multiplikatoren vil overstige opp til 49 ganger. Akkurat som et eksempel lar multiplisere det 3 med 7 vil det være 21, så dette minst, så være slik kunne du overleve denne minste makt. Du bør beregne resten av straffene hender med eksempelet ovenfor. Disse de som kommer helst allerede sto på døren trinn, kan du motstå dem? Eller har du en makt, visdom eller noen styrke til å takle dem? Vil vi se, når infernoet raser deg, husk alle meldingene og søppelkassen.
tjener og slave av den allmektige Gud, du lo alltid, laget vitser og prøvde å undertrykke meg, ødelegge meg av din installerte stoe, lederen for samfunnet mitt i ikke mindre enn 6 år, så vil du vite hvilke alvorlige utilgivelige forbrytelser du vedvarende har gjort. Som dere alle vet, tjener dere den første fasen av straff, om du aldri tror på alt hva meldingen sier, de allerede gjør din LIFE så vanskelig å takle, fortsatt du sliter med å stå opp til de problemer og medførte ødeleggelser, snarere enn å underkaste deg avgjørelsene du fremdeles står mot den almi til god straffhandlinger, så den følgende alvorlige andre handlingsfasen går mot døra og sletter deg fra jordens overflate. I all økonomien er lavkonjunkturen, underskuddet, inflasjonen, finanskrisen, banken og forsikringskrisen, gjeldskrisen, valutaveksling og misting av tillit, børs kontinuerlig stup, import-eksportkrise, kredittkrise, energikrise, transportkrise, reduksjon av matproduksjon, sult, hungersnød, arbeidsledighet, alle andre sektorer i økonomien som er plaget og er i komma, alle disse allerede rådende akutte problemene vil bli multiplisert 49 ganger i dimensions, i dybden og styrke for å eliminere alle menneskeheten dristig motstand. Denne avgjørelsen er tatt av den almi til Gud og her av proklamert, utstedt, av søppelkassen hans tjener meg, skal implementeres i til handling etter at denne meldingen forlater hytta mi og signaturen min signerte på den. Politikk, sosial uro, all internasjonal organisasjon mister troverdighet, sammenslåing av grusomme, korrupte ledere, useriøse stater, grådige monopolister, mindre respekt for alle menneskelige verdier, overalt etnisk konflikt, religiøs konflikt, dekket av demokrati. Så mange kriminelle handlinger av de såkalte uansvarlige personer, de som er oppgitt som personell med høy kolon, på politisk, religiøst og økonomisk område er alle sodomiteter, utroskap, mesterlige, slaktere, fordervede, ser ulest, kriminelle, rasiste, grådige, killes, etter deres gjerning, gjør alle livsområder alle kvaler. Så disse syndens synder vil fortsette og alle deltakere, utøvere, designere av ovennevnte forbrytelser, vil bli slettet fra ansiktene til øre th, de som har fått stempel og seil fra den allmektige Gud og vår mor Jomfru Mary vil være trygt hele det kommende helvete, denne handlingen blir beordret til å bli satt i verk av den allmektige Gud og her ved forkynt og utstedt av hans tjener og slave som er meg og også signert på den. Naturen, jordskjelvene, tornadoene, orkanene, katarinene, tyfonene, de dødelige stormene, flommene, hetebølgene, lynene, skredien, snøen, kulden, vinden, villbrannene, de dødelige virusene, også noen ukjente dødelige sykdommer som ikke kan motstå, alle er beordret til å være 49 ganger større i dimensjoner, dybde og kraft, ingen kan stå imot disse naturkreftene, uansett hvor de vises, ingen onde gjørere og syndere fra noen land folk vil rømme. Dette avgjøres av den allmektige Gud og utstedes av hans pålitelige tjener og signeres på den. Og de nye straffende hendene, øsset ville dyr, som har halvparten menneskelige og halvparten ville utseende, lynet vi anerkjenner med vil fremstå synlig, med en kraft uten mål, uten midler, kan ikke stoppes eller motstå, så mange typer øsset ødeleggende krefter vil regjere. Med den øssettede og uanmeldte kraften, det betyr at alle deres kraftdimensjoner, dybden av handlingene vil bli gjort 49 ganger, større enn vi allerede vet om deres styrke, som vi alle vet i regnfulle tider eller med regn eller tornados tid lynet vises, men nå med tørre nakne solfylte tider vil lynet oppstå, med styrken på 49 ganger er dette beordret til å gjøres av den allmektige Gud og herfra og utover, hans slave og pålitelige tjener utstedt er signert og forkynt at det skal gjøres på alle mennesker som ikke har fått den allmektige Herres seil og vår mors jomfru Marias stempel. Og også hun vil sette skiltet sitt på den oppførte personboligen, det vil være garantien for Guds menn, resten vil ganske enkelt gå til deres endelige hvilested helvete. Alle næringer vil bli stoppet, og de industrielle og produksjonsanlegg som er bestemt til produksjon av masseødeleggelser, som kjernefysiske, kjemiske, biologiske, nøytron- og livsfarlige virus og bakterier og andre som produserer mordere, vil bli slettet, uansett hvor onde gjørere gjemmer seg, uansett hva slags bunkere eller festninger de bygde for å skjule, aldri redder menneskeheten.
Så alle disse ødeleggende kreftene vil finne sted med 49 ganger større kraft, styrke og dimensjoner i alle ansikter på jorden fra det tidspunktet dette budskapet dukket opp. Alle hav vil være fylt med tidevann og bølger med høy hastighet, luften vil bli fylt med giftige gasser og blir beordret til å eliminere alle de som ikke har noen seil fra den allmektige Gud og stempelet til vår mor Jomfru Mary. Les dypt disse ordene fra den allmektige Gud fra Ezekiel fulle kapittel 26 og kapittel 27. Og PNKNING 9-1-11. Alle de ovennevnte landene og resten av deres heldigste leders, kongress og senate medlemmer, samt spiste apparater holdere, THE-religion såkalte tall og alle apparater holdere. Monopolister, sikkerhet, militære kontorer, IALS, de såkalte lærde, bekjenner ords, leger av alle felt og alle våre aldre filosofer, som tror på avguder, drager, trollkyndige, visa RDS og også som avhengige av deres kunnskap og alle i dag og natten sliter for å ødelegge Tevaedo-troen, som bor i alle deler av verden vil bli slettet og dø av smerte som ber om døden for å ta dem, men for en viss tid vil lide med øsset en søt frese og slipe ild. Dette beordret av Lord og He av signert av slaven hans. Husk alle Herrens pålitelige menn i alle ansikter i verden, som også vil overleve og som vil være trygge mot det kommende helvete. Du må ha godkjenning fra den allmektige Gud og forseglingen og stempelet til vår mors jomfru Mary, utover disse ikke mer, ikke mindre. Nå og ned forsvarer deg fra å reise til endelig destinasjon, når du tjener straffen din, kan du prøve å få en ut, la den eneste utløste som igjen, gi deg hendene og bli underlagt alle kommandoer og ordre fra den allmektige Guds tjenere bosatt i Etiopia og en regjering over hele verden. Som alle de tre foregående meldingene sa, vil ingenting bli angret. Den allmektige Gud hører bare barmhjertighetssøken til sine utvalgte barn, for å få pustetid og for å få et rettferdig spor og rettferdighet, må alle dere kriminelle, som dømt til å bli slettet, slå seg ned foran allmektige Guds sønner og tjenere, som snart skal til sete i alle styrende stillinger i Etiopia. Straffen for den andre fasen på din militære styrke, teknologiske omveltninger, som vi ser all dagens militære styrke, alt vi sier hvis det ikke hadde vært sjekkvenninnen til den allmektige Gud, hvor mange ganger ville du ha drept verdens nasjoner? Og hvor mange ganger ville du ha ødelagt jorden? Fremdeles produserer, moderniserer du og oppgraderer alle masseødeleggelsesvåpen, og produserer også mer sofistikerte våpen, til hvilken ende? Ingen vet, selv du ikke vet det, så på grunn av alle disse syndernes synder, blir den alminnelige Gud bestemt til å følge en bestemmelsesorden. Ordene, alle masseødeleggelsesvåpnene dine vil bli slettet, med alle de som antagelig villige til å bruke det og bestille det, disse masseødeleggelsesvåpnene som styrer systemer uansett type, hvis du trekker i avtrekkeren for et hvilket som helst tiltak, vil det være rettet mot deg selv og en nasjon av deg. Og også alle dine datastyrte systemer vil bli gjort til en rote som ikke på noen måte kan rettes, og også den vil fungere utenfor ditt kontroll- og sjekkesystem, og det vil også smuldre ned et barn som leker. Alle dine krigsfly, alle dine våpenklasse de satellitter, bevæpnet med forskjellige typer av skjenaler, vil bli eliminert, alle krigsskip, bærere, ubåter, fregatter, kryssere, ødelegge, uansett hvilken klasse de vil bli tatt helt bort av øsset bølger av havene og satt undergått havets bunn. Alle styresystemene dine for et hvert modernisert våpen vil bli gjort ikke funksjonelle og dårlige. Alle sammen, dine moderne teknologier, der du avhengig av at alle av dem vil bli laget som en kastet og keien leire. Alle statsapparater vil bli laget til en halten energikrisen, i dag avhenger hele verden, for energiforbruket hans, av olje og naturlige gasser, og fra kjernereaktorer, vanndam og sol- og vindkraftomformere, alle disse energiforringene dine vil bli kontrollert i løpet av den neste fasen straffehandlinger. Alle olje- og naturgassprodusenter, brønner der du borer og tapper fra jordskorpen og fra havene, alle i alle deler av verden, Midtøsten, latinere, russere, alle kasakstater, vestafrikanske stater inkludert alle de små olje- og gassprodusentene, alle vil bli rammet av øsset ødeleggende lynets bølger og alle ødeleggelsestyrker vil utslette dem, ingen olje og ingen gass, slik at energiflyten din vil stoppe helt inntil tillatelse av slavene fra den allmektige Gud, som skal regjere i Etiopia.
Øsset is som veier opp til 50 kilo vil kontinuerlig falle på utvalgte reas for å slette de fordømte fra jordens overflate. Alle tornadoer som vi vant til vanligvis ikke mer enn en dag, men nå, de vil komme til å vare i minst 49 dager, en dag med 49 ganger styrke, kraft, dimensjoner. De nasjonene i Asia og andre som tror på avguder, drager, stue som Buddha, Konfusius, vil møte følgende ekstra straffaksjon. Alle avguder, alle drager, alle statuer, de reiste og knelte og tilbad dem skal lages. Øsset kom fra ingensteds ville dyr, halvparten av kroppen deres vil ha kroppen av avguder, dragene, statuene du bygde for å tilbe, og resten av kroppen vil ha menneskekroppen, de vil aldri noen gang bli motarbeidet av noen ervervet makt fra menneskeheten. Du kan ikke gjemme deg for dem, hvor du noen gang eller skjult eller skjermet, vil de finne deg og knuse og spise som et brød du spiser, de vil tygge deg som et tyggis. Dette beordret til å bli gjort på alle mennesker har ikke seil og stempel av den allmektige Gud, og også forseglet av vår mor Virgin Mary. Akk, nå kom til din endelige slutt. Beklager å si det, alle de tre foregående meldingene som ble gitt før 2 år, blir fullstendig implementert uten at et eneste ord forblir angret. Alle disse ordene som kommer til å møte deg vil være løs. Etter denne 5. meldingen forlater søppelkassen min. Husk at når du kommer til ditt endelige helvete, det ingen som stopper alle de allmektige Guds ordre, med mindre menn av den allmektige Gud, pålitelige tjenere og slaver, ved å knele til Herren sin far og ber om hans barmhjertighet, vil aldri alle handlinger noen gang bli stoppet på noen måte eller måter. 5. Hvordan ser verdens religiøse domener de 3 tidligere meldingene? Og hva vil være deres kommende skjebne på den andre handlingsfasen? Som alle nasjonene på denne jorden vet, har så mange religiøse domener hatt hele jordens ansikter. Alle religiøse formasjoner og organisasjoner sier, min lære korrekt og sann i det jeg holder seg til deres lære, i alle aldre slet de sammen for å bygge den og planlegge den med hjerte og sinne til alle jordens raser, for å nevne de viktigste dominerende religionene i verden, antallet over 1 milliard katolikker, antall over 1 milliard protestanter, med over 2 milliarder kinesere, vietnamesere, Thailand, Japan, Burma, Nepal, the Koreanere, basert taoisme, Shintos, konfukianske og så videre, som teller over 1 milliard folksidene. Islam og hvile andre som teller mindre av milliarder, der de alle dekket alle ansikter på jorden. Men når det gjelder sannhet og en sann tro, reiste vår allmektige Gud seg med sitt sølvblod på korset. Bare en sann tro eller ekte religion, det den ortodokse religionen Tvado, utover dette resten bare onde domener eller kan sies ad demoniserte djevelplantede domener, de kan fremdeles se på seg selv som ekte religion, men i virkeligheten alt på tapt hat. Etter deres alvorlige kritikk omvendte de seg aldri, heller fortsatte de en det til den samme feilen deres forrige fedre gjort, å lage boken om synder som fortsatt rådende, startet før 6 år fortalte han all verdens religion hvordan de ser ut i møte med ham. Basert på deres synder vedtok han gjentatte avgjørelser og ventet på alle menneskelige raser med å komme tilbake fra sin tapte vei tilbake til banen. Alle de såkalte religiøse dominene forsømte meldingene og sto med sin tapte vei, så denne meldingen kom til å støtte alle de tidligere meldingene 1, 2, 3 med større makt til å bli implementert over hele verden. Som den allmektige Herrens ord sier, «Mannen jeg ser til en mann med truet og nød, en som snur mine ord». Men for å offre en okse eller drepe en mann, slakte en sau eller bryte en hundens hals, tilby korn eller tilby svin blod, brenne røkelse som et symbol og tilbe et idol, alt dette de utvalgte prakåsisene for mennesker som gleder seg over deres egne avskyelige ritualer. Jeg vil også øve disse vilter riter og deres og fåne på dem de tingene de gruer, for jeg ringte ingen som svarte, jeg snakket og ingen lyttet. De gjorde det som var galt i mine øyne, og valgte praksis som ikke etter min smak. Isaiah 66-24. Er jeg en Gud som bare nær, ikke langt unna? Kan en mann gjemme seg på noe hemmelig sted, og jeg ser ham ikke? Fyller jeg ikke himmel og jord? Dette selve Herrens ord. Jeremia 23-23-24, 23-1.
katolikk. Denne religionen den dominerende, særlig i Europa, Latinamerika, for noen i Afrika og Asia. Denne religionen opprettet på 431 EC. For å vite mer om katolikkene kan du få det å lese fra de tidligere meldingene 1.2.3. Skråstrek punktum. På grunn av sin feilaktige lære offret hun mange menn av den allmektige Gud, i dag gjør hun også de mest forrædersk handlingene for å ødelegge det eneste gjenværende symbolet på sann tro på Tevado-religionen. Hun fylt med demonisert illgjerningsmenn, forskere, sodomities, hor, løgnere, mordere, etch, som alle vi kjenner og hørt i alle medier, katolikkene ledere spesielt i de såkalte velutviklede land, alt blir stadig sodomities. De angriper barna som holder til i menighetene sine, de nakne onde gjørere, har aldri følt meg like skadet av sine forbrytelser og synder, som alle jordens nasjoner skammet seg over, begynte de å krangle som om sodomas den rette handlingen, så mange homofile, lesbiske kjernemedlem i katolikkene. Skjønt hun hadde blitt fortalt om syndene sine, hun hørte aldri alle de tre meldingene hadde blitt sendt til henne, men for ingen verdi, forsømte hun det følgende straffebestemmelse i den andre handlingsfasen vil ta henne. Ordene, alt forpliktet medlem av katolikkene som ikke hadde omvendt seg til nå, og tapte for å få tegnet og forseglingen fra den allmektige Gud og vår mor Jomfru Mary, vil avgi følgende straff, som bestilles fra og med denne tiden. De vanlige katolikkene vil bli straffet med døden, med smertefulle smerter og smerter som det en belønning for dem. Når de går inn i smertene ved å foregå, kan de kanskje omvende seg for å redde ånden, og de som ivrige tilhengere av denne falske læren vil møte straffen for alle kviling, sliping, fresing. Når de tjener straffedøden vil ta dem sakte etter at jeg ba ham gjentatte ganger. For lederne for alle katolikker tar alle handlinger som skal straffe verdenene for frontkriminelle også ansvarlige. De blir nektet for en hurtig død, de vil be om at døden skal hvile, den vil ikke bli gitt, sovetid forbudt før du går forbi alle jordens ansikter. Der du bortskjemte hennes få mer enn 1000 år. Alle straffene du har sett til nå alle i den første handlingsfasen. I den andre handlingsfasen du den som skal betale de høyeste prisene for de alvorlige forbrytelsene du utpekte i navnet kristendom, slik at alle straffene i andre fase som beordret til alle supermaktnasjoner også vil bli gjort mot deg. Denne kommandoen og ordren avgjøres av den allmektige Gud, og jeg, søppeltjeneren hans, utstedte den og signerte på den. Les og forstå Herrens ord fra Peters andre brev i hele kapittel 1. Alle ovennevnte avgjørelser tas på katolikkene og protestantene basert på Peter 2. Kapittel 1 Herrens ord. Protestantene, denne religionen den mest fiende av den sanne Kristus troen, de løsnet fra katolikker, de mangedoblet seg som amøbe. De fienden til vår mor Jomfru Mary, og også fienden til alle høyt ærede engler, også utover denne handlingen og troen, de gjør Kristus som en barmhjertighetshandler og legger bort det ordet som beviser at han Gud. Disse protestantene som djevelen laget, demoniserte og reiste dem for å stå imot den sanne tro, og også djevelen laget dem med dyktig visdom han skaffet fra den allmektige Gud, som ikke tatt fra ham på grunn av hans forbrytelser og synder. Så med denne ferdigheten får han fortsatt hele verden til å synke ned i syndenes synder, og også få alle nasjoner til å arve helvete med ham for alltid. Mennesket har et sinn som kan skille det dårlige fra det gode. Så alle protestanter i vår tid valgte djevelen som mester ondskap som gjør kraft som sin Gud, selv om de hørte den dommen de pusten fra den allmektige Gud de ble syk, står mot Lord, mot Vegasha Mary, og igjen sang de høyt ære de englene. Det krystallklart at verden som særlig USA og andre de ivrigste tilhengere av denne troen, for alle disse protestantes forbrytelser og synder kan du se detaljene fra de tre foregående meldingene. Her skal du vite, hva blir skjebnen hennes i den andre handlingsfasen som skal ta hele verden. Protestantene kommer til å møte den følgende orden og kommandoer fra den allmektige Gud. De var misunnelige på Moses i leiren og av Aaron som ble innviet til Herren. Jorden åpnet og svelget Datan, den lukket over Abirams selskap, ild raste gjennom deres selskap, de onde omkom i flammer. Psalm 106-16-18. Alle protestanter har ikke noe sted på jorden som skal begraves som en mann hvis død respekteres. Disse sannhetens fiender vil ikke ha noe sted i jordens ansikter, det eneste valget de gjør å fordampe som en røyk.
Jeg slaven og sønnen til min mor jomfru Mary, jeg sier herved, det, jeg vil aldri forlate morens fiender, inntil jeg begraver dem i livet, vil ingen spor av dem bli stående igjen, snarere vil den bli slettet fra alle deler av jorden. Dette er beslutningene og kommandoene som er gjort av den allmektige Gud og meg, hans pålitelige tjener, utstedte og signerte på at det skulle gjøres når som helst disse djevlene eksisterer. Islam, denne folktalereligionen er i stor grad gjort seg spredt over hele verden, denne troen er ganske enkelt bør regnes som en fortelling for detaljert beskrivelse, les de tre foregående meldingene. Som vi alle ser at denne troen spiser seg selv, ved å drepe sine egne kamerater i alle deler av verden, denne troen er alltid en godbit for både hans eller negativer, denne religionens tilhengere anbefales å omvende seg og kjenne den sanne tro. Tvado, og aksepter deres alvorlige synder som de fremdeles utøver, men som vi alle ser dem, har de aldri gjort dette, i stedet intervenerte de til nye faser med å ødelegge sine egne kamerater, på grunn av deres uhøflige karakter bestemte den allmektige Gud seg og beordret den andre fasen av straff å bli implementert på alle islamstro tilhengere. I denne andre handlingsfasen hele rekken av Herrens straffende hånd blir beordret til å slette dem fra jordens ansikter, alle handlinger som er ordnet på alle mektige nasjoner og alle beordrede destruktive krefter blir også beordret til å være med styrken 49 ganger mer enn de hadde i den første handlingsfasen. Så hvis jordskjelvet overflater, vil det bli gjort med styrken over 21 størrelsesorden, og resten av destruktive krefter blir også multiplisert med samme 49 ganger styrke. Dette blir bestemt og beordret av den allmektige Gud og utstedt til alle jordens nasjoner av sin pålitelige tjener og signert på den. TAOISM SHINTOS CONFICIAN BUDIHISM HINDUISM og andre asiatiske nasjoner tro, alle disse troene er nesten de samme, de tror på idoler, i drager, på dyr, disse asiatiske nasjonene er nesten halvparten av verdensbefolkningen, gjennom hele deres livlige hette. De vredde den allmektige Gud, og fremdeles holder de seg til de samme syndene ved å erstatte den allmektige Gud med menneskeskapte avguder, drager, dyrestatuer, de hadde blitt anbefalt å omvende seg fra arvingen og mistet syndene. Men de har aldri gjort det, i tillegg til alle disse syndene gjør de også sodomas, utroskap, stjeler, dreper, og også de er kriminelle, likere, juksere, grusomste grådige og er det andre USA. Så følgende straff blir beordret til å ta dem. Alle krefter av tornadoer, tyfoner, hurricanes Katarina, tsunamier, jordskjelv, vulkaner, tunge flom, skred, øset sykdommer, dødelige uimotståelige virus, bakterier, vil eliminere og utslette deg med styrke, dimensjoner på 49 ganger større enn du vet før. All økonomisk krise, økonomisk sammenbrudd, industriell ødeleggelse, uimotståelig branninferno som vil slette alt, sult, hungersnød, når noen av disse destruktive kreftene dukker opp, vil de ta livene til minst 30% av befolkningen, hvis de vises flere ganger, hva forventer du av den gjenværende befolkningen? Alle krefter ødeleggelse beskrevet ovenfor vil ha krefter og styrken på 49 ganger av det, der du vite før, betyr at du ikke tåler det. Du laget et avgud, en drage, en dyrestatue og tilbe i så mange tusen år, med alle disse aldrene, den allmektige Gud ventet på din omvendelse, ingen tør å gjøre det, fra dine forfedre til nå er du den samme tilbederen av djevelen med nakne handlinger, så i tillegg til de destruktive kreftene ovenfor vil ville dyr med halve menneskeskikkelsen og kroppen deres ha figuren til avguder, drager, dyr som dere tilber, hvorfor dette blir gjort? Fordi du må vite hvem som skaper alt, og det ville dyrene som skaffet seg figurene til din tilbedende statue som ble beordret til å spise og tygge deg, uansett hvor du gjemmer deg eller på noe som helst måte du prøver å forsvare dem kan du ikke. De utenfor menneskets makt og kan ikke motsagt oss på noen måte, disse tiltakene er beordret til å bli gjort spesielt i følgende land, Kina, India, Japan, Thailand, Vietnam, Hongkong, Taiwan, Burma, Nepal, Mongolia, CAMBODIA, de to KORAS, PHILIPINOS, SIRILANKA, KAZAK stater og alle dine likhet, som bor i Afrika, Latinamerika, ISLANDNE, alle vil bli straffet med det samme symbolet som aldri hørte ordene fra den allmektige Herrens mann, profetere og si, dette er Herrens Guds ord til ammonierne og til deres skammelige Gud.
et sverd trukket til slakt, utbrent for ødeleggelse, for å blinke som lyn. Dine visjoner falske, dine forurenser en løgn, som beder deg om å bringe denne på halsene til ulykkelige og onde menn, hvis skjebne har kommet over dem i den endelige straffen. Skjede den igjen, jeg vil dømme deg på stedet der du ble født, ditt opprinnelsesland. Jeg vil øse mitt sinne over deg, jeg vil puste ut den brennende vrede over deg, jeg vil overlate deg til brutale menn, dyktige i ødeleggelse. Du skal bli drivstoff for ild, blodet ditt skal bli utøst i landet og du skal ikke etterlate noe minne. Ezekiel 21-28-32. Oriental Ortodox, du vil også møte den samme skjebnen som katolikker, protestanter, islam kommer til å tjene, du hadde visst sannheten, hvis du ikke står som TWAHDORTHODOX og fikk tegnet og forseglingen til den allmektige Herre, vil skjebnen din være den samme som de fordømte. De forrige meldingene 1-2,3 hadde fortalt deg hvor du står, til nå burde du ha omvendt deg og gjort deg selv på rett vei, men uaktsomhet medfører unødvendig risiko hvis du fremdeles på tapt vei. Beklager å si at du tapt, de som tok beslutningene om å rette dem selv og angret på den gitte tiden de gjorde det bra, resten av deg din skjebne vil være hos de til dømes. Denne beskjeden kom ikke for å fortelle deg eller gi deg råd om å omvende deg, som hadde gått bort, men denne gangen bare for å informere deg om de beslutninger som gjort av den allmektige Gud, som den første fasen av. Handlingen vil bli trappet opp til den andre straffen for å straffe handling. Dette blir implementert rett etter at denne meldingen forlater slaven og tjeneren til den allmektige Guds hytte, og da vil hele saken komme til helvete. 6. På dette historiske tidspunktet får dom alle ledere av verdens politiske, religiøse, militære og sikkerhetsmestere og alle økonomiske livslinjer, monopolistene, industrimennene, kongemakene, lagerholdere og hamstere, og deres surrogater, hva vil være deres skjebne innen den neste kommende handlingsfasen? På planeten vår, i alle områder av verden, har vi nesten 200 stater, med forskjellige nasjonaliteter og kulturer og også religion, med i hver stat i de enkelte nasjoner, som befaler en byråkratisk jargong fylt med kompliserte taktikker for demonisert styringssystem, alle jordens nasjoner underlagt den nakne styringen av de onde hånd ledere i vår tid. Rogu oppgir og regjeringer, korrupte, løgnere, Sodoms, grådige, grusomme, demagogier og øsette de kriminelle, alle disse som lever som verdens herre pålar uansett hvor de bor sitter de alltid og fungerer i den ypperste klasse, fordi disse demoniserte verdenene ligger helt bak dem. Alle verdens sektorer av politikk, økonomier, økonomi, næringer, alle aksjer utveksles, alle kjeder av finansielle strømmer underlagt kontrollmekanismen til alle styringssystemer, som vi alle styrt av djevelen installerte regjeringer. Vi burde ikke ha forventet, jo bedre fra de demoniserte systemene for regjering, i alle deler av verden, ingen land, ikke engang et eneste land, fri for trelldom fra det såkalte internasjonale allsystematiske demokratiske styret. Dette systemet designet for grenseløse monopolister, økonomiske oligarker, som installerer sine ordrer mottakerstater over hele verden, og prøve å være utenfor deres kontroll betyr ikke å eksistere. Devil herre over alt dette regelverket, så uansett hvor du går, blir alle land i verden direkte eller indirekte styrt av disse demoniserte internasjonale undertrykkene. La oss som et eksempel se min otyranniske, rasistiske regjeringsstat. Som vi nå kaller dem i navnet til Vaujane, de bare ved hjelp av sin styrke kom aldri til makten, men ved å systematisk utforme USA og europeisk støtte, hvorfor støttet de dem, det krystallklart at de sto for deres interesse. Etiopierne prøvde mye å kaste den tyranniske regjeringen til Vaujane, men han klarte ikke å klare det, hvorfor? For bak gardinen strømmer all støtte til denne tyran herskeren, fra alle verdensmagasiner. De virker en demokrat som de sverger alltid, men i gjerninger de en av hva folket trenger. Her i landet vårt blir vi styrt av ikke så forbrytere i vår tid, men ved å opprettholde støtten fra sine djevelske mestere sto de fremdeles på hodet til det etiopiske folket. Internasjonale monopolister ser ut til å krangle hverandre i uskyldige menneskers øye, men sannheten ikke det, bak gardinen de en og ler av deres CH spise gjerninger på salongbord.
Kriminelle har ingen moralsk forpliktelse og en tro på den allmektige Gud og å frykte ham. De tror på Satan og ved valgene demoniserte han dem og installerte dem på alle områder av strategiske kontrollerende posisjoner i hele verden, selv om vi daglig ser dem i gode dresser, representerer de fullt ut mesteren av mørke styre, djevelens måte å styre på. I vårt land er alle styringssystemer designet for å gjøre alle befolkningen i Etiopia under Satans styre. Vi ser i dag nesten 10 millioner mennesker under direkte tjenester fra djevelen installert via regimet. De hadde gjort på å utføre fremdeles alle onde demoniserte handlinger som det såkalte internasjonale kontoret til mester djevelen, slangen, beordret dem til å gjøre. Disse ondskapene gjøres dekket opp av demokratiets maske. I dag utroskap, sodoms, seksuelle næringer, stjeler, snapper sin bror eiendom, disrespekterer eldre, falske vitner, er mot den allmektige Gud og undertrykker mennesker, diskriminering, rasisme, alle disse ondskapshandlingene er ideen til regjeringen vår. Dette demoniserte styringssystemet dekket nesten hele verden. Da denne femte meldingen kom til å håndheve med den maksimale kraften de tre forrige meldingsvedtaket, alle stater i hele verden vil bli satt i den kommende annengradsstraffen. Det eneste utløpet som er igjen er i hvilken situasjon du vil være. Du må knele ned til slaver fra den allmektige Gud som skal regjere i Etiopia. Så i alle ansikter på jorden som betjener denne demoniserte verdenen, med et demonisert styresystem, og alle dere som er lojale mot våre herskere, alle menn og kvinner, husk som de tre tidligere meldingene sier. Du vil bli slettet, med mindre du har fått tegnet og forseglingen til den allmektige Gud og Jomfru Mary. Med de siste nesten 7 årene burde du ha klart å få den allmektige Guds tegn og seil, men du kan ikke gjøre det hvis du er tapt. Alle andre graders straffemidler vil holde deg ansvarlig eller ansvarlig for alle forbrytelser som er beskrevet i alle de tre foregående meldingene. Dette av deg som hadde lo og fornærmet den sanne tro, teva edo opod okse, og gjør det fortsatt, langt utover disse onde handlingene de av dere som fremdeles prøver å ødelegge den teva edo ortodokse troen med systematiske ødeleggelseshandlinger, aldri vil passere ilden inferno. Ikke bare du, men også som delte dine onde handlinger med syndens synder vil bli slettet, det og familiene dine også. Så dette er ordene. Alle verdensstatsledere og deres menn og kvinner innen alle kommandofelt og administrative stillinger vil bli satt i å spise og slipe brannverket, som de foregående meldingene sier. Døden vil aldri ta deg, med mindre du tigger i ubegrensede tider. Ditt av deg som vil få dø, vil bli regnet som den heldige av kompisene. Ingen sovende, ingen sittende, aldri hvile, i psykiske eller fysiske, og være slik at du vil gråte med usynlig smerte, hver dag og natt, til de allmektige gautjenerne gir sine skriftlige ordre. Signert og forseglet på den ved navnet den allmektige Gud, for din endelige hvile. Alle dine eiendeler og all din formue du har tilegnet deg, alle dine eiendommer, vil bli spist av ild inferno øsset før du vil se ved dine nakne øyne, og dine familier vil bli slettet av ild under øynene dine, du vil se det med dine egne blotte øye, så du vil gå fra denne verden med øsset lidelse. Alle disse er bestilt av den allmektige Gud og utstedt av hans slaver og tjenere. 7. Medier. Som vi alle vet at folkets mest fiende og i grunnen er sannheten medier og presser fra alle verdens stater. De ser ut til å tjene sannheten, men de er det ikke, er at her de er en av de beste våpen i denne demonisert verden. De direkte eller indirekte tjener all verdens djevelinstallerte sataniske herskene og deres styringssystem. De er sannhets mest fiende. For eksempel sendte jeg alle meldingene 1, 2, 3 til dem i tro på at de vil fortelle folket som de sier at de serverer, men i de ets en eneste staten i verden for øvrig nevnes av det. Alle radioene og fjernsynene deres snakker daglig om naturkatastrofer, finanspolitisk, sosial krise og innsatsen som verdensledere gjør og som betaler lønn. Som jeg fortalte deg, sendte jeg alle de tre tidligere meldingene for Al Jazeera, Press, CNN, BBC, Time Magazine, Newsweek og så mange andre presser og medias uten at noen har nevnt det. Men dag og natt sverger de at de snakker og står for sannhet og uavbrutt informasjon som flyter. De snakker ikke de, men alltid om demokrati, om kriger, om skrekk, om seksuell forplantning, om ulykker, om verdensledere og bygge deres personlige kulter, og nyheten om virksomheten for aksjesituasjoner. På sin vei ærekrenker og kjemper de færreste menn og kvinner som oppriktig sto for sannheten.
Alle medier djevelens mest organiserte armer, de forverer sodomas, utroskap, og også hver dag og natt angriper og ærekrenker allmiks lover og befal, i stedet for det de forteller oss om sine mestere, de såkalte lederne i vår tid, spesielt deres finansmenn, supermakter, monopolister og også deres surrogater velværenes. Og også avleder de systematisk all menneskelig art fra sin skaper, den allmektige Gud, og benytter systematisk taktikken for å jukse hele massene. Med sine dristige handlinger snakker de om at den allmektige Gud aldri eksisterer. Så å høre om den allmektige Gud eller akseptere Guds lover betyr å være analfabet. Når de demoniseres og kanoniseres med det formålet å ærekrenke og distrahere mennesker fra skaperen, så som alle vet, dagens medier og presser alle hundene til verdensledere, monopolister, internasjonale kriminelle organisasjoner, basert på deres øssettede forbrytelser og synder som beskrevet på de tre foregående meldingene, følgende andre straffegrad blir pålagt som følger. Bestillinger. Alle verdens medier og presser vil bli utryddet av en feiende brann inferno med alle sine herrer og serverer menn og kvinner. Uansett hvor de i alle ansikter på jorden, vil ingen medier og presser bli stående urørt, alle vil bli belønnet døden ved å tigge, bare for å ta dem fra den kokende ildstolen som koker dem. Bålet som skal ta dem vil spise dem sakte, ved å plassere dem i det øsset smelte de ildstøtten. Alle disse handlingene beordret av den allmektige Gud og utstedt av hans tjenere og slaver. 8. Empowering women. Som navnet betegner, betyr det å gjøre kvinner langt utenfor det hun vet å gjøre. Det betyr, de allerede sodomas, utroskap og sexindustrielle hovedpilarer, som vi alle ser og vitne til at de praktiserer så stygge handlinger med overdekking av arbeid. Alle kvinner unntatt svært få alle sto imot lovene fra den allmektige Gud, de ble troløse på gjerninger. Ved å neglisjere lovene fra den allmektige Gud bruker de bukser som menn gjør. Å være hore gjør dem aldri til skamme, i likhetens navn ble de nå sjef for arvingens hus over mannen sin, i alle økonomier og andre forhold de over mannen sin, de sorenskriver, dommere, bedriftsledere, lærere, i katolikkene, i prestantene og andre religioner, de biskoper, de prøver å sanktroi lovene til den allmektige Gud. De 10 bud og de 6 bud fra Jesus Kristus. Over alle kvinner den mest demoniserte og serveren til Satan, slangen, reglene, slik som de foregående meldinger i detalj i DS-klubben det. Kvinner de mest hatede i øynene til vår mor Jomfru M, hun skammer seg over dem. Og følte meg veldig sint på dem, dag til dag skjenker de bensen på den allerede opptatte sinne fra henne og den allmektige Gud. Så de ødelegger frelsen for den sanne lover fra den allmektige Gud, basert på deres utrolige dristige handlinger. Og negasjoner av alle råd sendt til dem gjennom de forrige meldingene, og også på grunn av deres steinhjertighet, følgende ordre og avgjørelser tas og bestilles av den allmektige Gud og utstedes til alle av hans slave meg, en annen også signert og forseglet. Så etter denne femte meldingen dukket opp handlingene med å feie dem med andre straffegrader, det det øsset brann infernoet vil begynne å iverksette tiltak, så ordene. Alle tegn og spor etter sodomas, utroskap, lesbiske og homofile, og også horer, sexindustriister, alle kvinner, som sto imot loven om den allmektige guden, vil bli utryddet fra alle jordens ansikter, bortsett fra de som hadde klart å få den allmektige guds tegn og seil, og også vår mors tegn og seil, vil bli satt inn i brannen inferno, aldri sett før. Resten av alle store kvinner som går tapt og nedsenket i alle synders synder og heller aldri har omvendt seg, vil miste alt i denne enormt sangtrakte verden, de etter sin vilje som i prosessen ble sønn av Elisabel, kona til Israelkongen Akab. Du merket av din egen vilje de elisabethanske sønnene, så alle de første kvinnene i denne demoniserte verdenen også hennes sønner, og fordi de har arvet henne Elisabeth, skjebnen, så du vil sikkert dø dødsfallet til en hund. Og ingen kvinner vil være immun mot å gjøre alle synder, husk dagene med raseriet på Sodom, som du hørte, kona til Lot, etter at hun omvendte seg til bergingsveien, hun mistet livet med skam, da hun vendte ansiktet tilbake til der hun droppet det som dødens vei. Når det slik, mistet også elisabetene og mister livet, da de vendte ryggen, sinnet og sjelen, mot Egypt og sto mot deres frelser, den allmektige Gud, ved deres synder om synder som ble beordret av en mektig Gud, svelget dem.
Så husk alle kvinner og menn i vår te, du dagens Dathan S, som Dathan aldri reddet de som stolte på og fulgte ham. Du vil aldri være trygg, så din siste destinasjon vil bli The Fire Inferno, der du blir ført levende til den smeltede i krysang til jordens helvete som Dathan Ians fikk. Ingen redder deg, dette beordret av den allmektige Gud og utstedt av hans slave og signert og forseglet på den. 9. Når vi mener en brannmølle, hva betyr det? Og når vi mener det andre brannverket, hva forskjellen mellom de to? I den første fasen ser vi alle hva som skjer i alle jordens ansikter, naturkatastrofene, den generelle økonomiske krisen, den politiske krisen, den sosiale krisen, osv. I alle omgivelsene våre vi daglig vitne til ødeleggelsen, kvalen og lidelsen fra alle menneskelige slag. Det vi har sett til nå kategorisert som den første brann- og slipeprosessen. Hva den andre fasen av brann-inferno? Og hva det forskjell mellom de to? Den andre handlingsfasen vil ha en kraft, dimensjon, styrke og dybde på 49 ganger større enn den i den første fasen av straff. Alle handlinger ble utført og gjøres også basert på de forrige meldingene 1, 2, 3. Så vi går nå til den andre fasen av handlinger som vil distillere oss med 49 ganger større styrke enn den for den første straffen vi allerede soner. Husk, ingen kunne noen gang stå imot den andre handlingsfasen. Alle dine taktikker og forsvarsmekanismer av alle slag vil bli utslettet fra alle jordens ansikter, og også øsette ekstra handlinger vil bli implementert i alle ansikter i livet ditt. 10. Europa. På dette kontinentet vet vi at det som en union 28 medlemsland, men det også noen som i sin rett vil være medlem av unionen kalt EU, og dens militære struktur kalt NATO. Som vi alle vet, dette kontinentet det mest industrialiserte kontinentet av alle andre, men det betyr ikke at utviklingen skjer på ekte åndelig måte. Dette kontinentet kjent for sin brutalitet, i middelalderen og så vel som nå hadde hun vært sentrum for onde aktiviteter, og nå gjør hun det samme. Djevelen etablerte sitt sete der lenge før demonisering av alle ansikter i verden kom fra dette kontinentet. All kriminalitet ble født og dyrket fra Europa-embryo. Europa sentrum av ateisme. Europa sentrum for alle djevelske aktiviteter. All demonisering ble forfulgt, gjennom alle aldre, fra sentrum av dette kontinentet. Alle sodomas, alle utroskap, alle standpunkter mot de 10 bud og de 6 Kristuskommandoene, og alle handlingene til Satan emanated, og springer fremdeles fra dette kontinentet et sekund til USA. Europa kopien til USA, hun var henne betyr USA. Babylon ble født som staten av Europa, spesielt av Storbritannia, så alle handlinger med ødeleggelse og katastrofe og feying av ild vil strømme på hele hennes livlige hette og alt hun reiste, konstruerte, slit i århundrer, all hennes rikdom og også materielle omveltninger, vil bli omsluttet til søppelkasse og aske. Hun stolt av teknologien og det hun hadde fått som pris fra mesterens slakter djevelen. Alt dette vil smuldre, og de resterende blir overlatt til dem som velsignet av den allmektige Gud. Alle ødeleggelser, katastrofe og smuldring som hadde skjedd, vil bli multiplisert 49 ganger med styrke, dimensjon og makt. For eksempel fra nå av og frem, hvis jordskjelv skjer, vil det være med styrken 49 ganger av det vi vant til. Hvis jordskjelv 3 multiplisert med 7, vil det være makt 21. Kunne du overleve det? Ingen jevnlig størrelse 10 kan ikke overleves fra all tidligere erfaring. Så Europa vil møte følgende ødeleggelse, beordret av den allmektige Gud, så etter at hun vil kjenne til omfanget av sine forbrytelser og synders synder som må betales, alt i alt følgende bestilt av den allmektige Gud. Alle naturlige krefter vil ødelegge deg med en styrke på 49 ganger styrke, dimensjon og kraft fra det vi vet før. Alle dine medier og presser og kommunikasjonssystemer vil smuldre opp, aldri opprettholdes. Ingen støtte eller hjelp vil nå fordi alle også opptatt med sine egne problemer. Alle energikilder vil tørke opp, naturlige oljer, naturlige gassbrønner vil tørke opp, ikke mer borolje eller naturgasser, alle energirelaterte organisasjoner og produsenter, all oljeinntekt holder stater vil være tørt og tørt land uten olje eller gasserproduksjon. Alle dine militære evner, sofistikerte våpen, krigsskip, krigsfly, missiler, vil bli feid vekk av så mange destruktive styrker. Som hav høyt kalibrerte bølger, ødeleggende, torden, kjernefysiske, biologiske, kjemiske, nøytronlager vil ikke eksplodere på andre, men på deg selv.
Alle dine ledere for politikk og religioner blir straffet med øsset ødeleggende krefter, alt sammen. Søylene til demonserveringsapparater skal lages for å tigge for døden, ingen sove, ingen hvile, ingen helse, ingen spise og drikke som du vil, ingen hjemmesteder, alle smerter, alle plager vil regjere over deg. Så Europa, drept så mange, torturert, lemlestet, fengslet, gjorde menneskelig slag til et vilt dyr, hun er også gjennomvåt med blod av menn av den allmektige Gud. Ved å gjøre det å gjøre alle menneskelige raser. For øsset fattigdom må hun betale prisen hun fortjener å betale, så alle andre graders straffene vil ta henne og straffe henne med maksimal styrke, blir de beordret til å handle, i særlig nervesentrene i europeiske land. Storbritannia, Frankrike, Tyskland, Spania, Italia, Hellas, Holland, Belgia vil aldri møte ødeleggelser. Alle utroskap, sodoms, mordere, kriminelle, fattige, blodsuge, grusomme osv. er dypt forankret i Europa, så straffen vil være alvorlig og øsset i menneskehetens historie. I begå synder synder er Europas andre til USA, så hun skal betale den høyeste prisen, og på grunn av denne informasjonen må alle former for straff inneholde henne. På økonomien øsset finanskrise, gjeldskrise, alvorlig øsset lavkonjunktur, inflasjon, industrikrise, bank- og forsikringskrise, transportkrise, energikrise, vil alle slags kriser trappes opp med styrken på 49 ganger den vi vet før. Den forrige sosiale krisen vil også bli styrket opp til styrken på 49 ganger som du vant før. Generelt vil Europa betale prisen som aldri ble sett før, i tillegg vil skjebnen til alle supermaktene beskrevet i tittel nummer 5 bli brukt på Europa. 11. Nord-Amerika, dette kontinentet er mest kjent for oss alle på grunn av USA, eksistens av henne. Andre kjente navn Babylon innenfor dette kontinentet som Canada, Mexico, Nicaragua og Guatemala og også andre mindre stater finnes. Men vår viktigste bekymring i det femte budskapet er å nevne, eller å gjøre det kjent for oss alle om den andre fasen av straffaksjon. Som vi alle vet, verdens mest kjente og en ledende djevelstjener er USA, hun er den hatede og den mest syndige i vår tid, hun hadde ingen sammenligning når hun begikk alle typer forbrytelser og synder av synder som er forbudt av den allmektige Gud. I denne femte meldingen skal jeg ikke nevne alle hennes synders forbrytelser og synder, men ganske enkelt kan vi si at hun ikke hadde noen sammenligning i all menneskelig slags historie ved å begå øsakte synder. Hun avler, distribuerer, guider og designer alle slags forbrytelser og synder. Synder, djevelens mesterslakter, har etablert sitt hovedkontor på dette kontinentet. Alle verdens nasjoner importerer fremdeles alle slags allmektige Gud hate og forbudte forbrytelser og synders synder fra USA, Babylon. Demonisering av alle nasjoner på jorden skjer hovedsakelig fra USA, Europa, Kina, Russland. Som vi var vitne til fra den etiopiske kalenderen fra 1998, og som de forrige meldingene sier, den straffende hånden fra den allmektige Gud hadde blitt skrevet fra den viktigste synderen USA, selv om meldingene hadde nådd på deres hånd i tide, godtok de aldri meldingene, som vil si, snarere hadde de en tendens til å kjempe tilbake alle mektige Guds viljer og beslutninger. På grunn av hennes uovertrufne synder, blir den andre grad av straff beordret av denne femte meldingen. Alle naturkatastrofer, som tornadoer, flom, jordskjelv, orkaner, villbrann, villdyr, snø, is, katarinene, tsunamier, tyfoner, vulkan og alle andre uventede naturkatastrofer, vil komme med en styrke på 49 ganger med større makt enn vi vet før. For eksempel hvis jordskjelv med en størrelse på 3 størrelser forekommer og multipliseres med minimum 7 vil den bli 21, kan du da motstå denne nummererte størrelsesorden? Alle økonomiene dine vil smuldre ned som en leire, inflasjon, lavkonjunktur, underskudd, gjeld, vil bli rammet med 49 ganger større makt enn vi ser nå, alle dine forsikringer og banker vil smuldre til uvedlikeholdbare forhold. Arbeidsledighet vil stige i nakken, all import og eksport vil fullstendig kollapse, all din olje og naturlige gasser vil tørke opp, alle nasjonene som eksporterer oljer og naturgasser til deg og spesielt til Kina og Japan, vil deres brønner tørke opp, alt transportsystemet ditt vil kollapsere, alle dine militære makter vil bli ødelagt, de flåte armadas, bygget for krig, vil bli spist av havene.
Alle dine hauger med kjernefysiske, biologiske, kjemiske og nøytroner vil bli ødelagt av lyn som beviser styrken til 49 ganger større av de tidligere kjente lynene, torden, havbølger vil vaske bort dine krigsflåter og alle krigsflyene dine vil også bli ødelagt. Alle de sosiale problemene dine vil omvelte ned til en vellykket fullstendig ødeleggelse. Alle fasiliteter, bransjer, laboratorier, datamaskiner, satellitt, alle kjente selskaper, alle produksjonslinjer, alle landbruksproduktene dine vil bli ødelagt til uopprettelige forhold. Alle helseproblemer vil føre til uhåndterbare forhold stige. Alle typer sykdommer med øsset blod vil svelge deg. Sult og hungersnød vil dukke opp på kontinentet ditt. Alle ikke forestilte typer ødeleggelse vil forbruke deg, til du kneler og gir hendene til den allmektige Guds tjenere som skal regjere i Etiopia. Alle disse vil øse på deg, og i tillegg vil alle bestilte straff på dine supermaktkamerater også ta deg med styrken på 49 ganger. Alle propagandamaskiner, presser, satellittstasjoner vil smuldre ned og vil aldri bli reparert. På grunn av naturkatastrofene vil du miste med en straffaksjon en tredjedel av befolkningen. All ukjente øsset ville dyr vil spise deg ved å ta deg dit du vil gjemme deg. Is som vil veie opp til 50 kilo vil mislykkes på dine utvalgte områder. Alle dine ledere for politikk og religioner som tjener demonsystemet for styresett vil ikke bli sovende, ingen hvile, ikke spise, ikke dø, og ingen løsninger. Traumer, ganske enkelt å si, lide, gråte og være halvt blind og stum. Alle disse og andre øspesifiserte ødeleggelser vil fortære deg, til du kneler ned for slavene til allmektige Guds tjenere. Alle dine innbyggere vil bli straffet med inferno av ild, med mindre han eller hun hadde tegnet og seilet til den allmektige Gud og vår mor jomfru Mary, og også være en ekte sønn av Tevado ortodokse, vil bli spist levende av så mange straffende hender. Den allmektige Gud, som det ble sagt i Åpenbaringen 18 i den hellige Bibel, skjebnen din er beskrevet i dette kapittelet, og forseglet er ikke mindre i denne meldingen. Mer vil bli gjort om deg, husk alle beskjedene når du går inn i brannen. Alle dine etterretningsmiljøer, ledere, religiøse ledere og deres tjenestemenn vil bli satt inn for øsset lidelse. Eksempel, dere alle aldri vil sove, spise hva dere vil, ingen hvile, ingen seng, det vil være en peisovn, ingen steder å gjemme seg dag og natt. Alle bestilte ødeleggende krefter kan ha dere uansett hvor dere går. Disse straffene vil også bli gjort i hele Europa, Asia, Afrika, Australia, S. Amerika, Midtøsten, N. Amerika og skandinaviske stater. 12. Asia, dette langt strukket kontinentet er funnet i de østlige deler av verden. I Asia vi får såkalte nukleifons og utviklet tilstander som Kina, Russland, India, Japan, Pakistan og ikke kjernede stater som Bangladesh, Indonesia, Vietnam, Kambodsja, Thailand, Laos, Hong Kong, Taiwan, Kasakh stater, Armenia, Aserbajdsjan osv. Alle disse statene vet ikke, og trenger heller ikke akseptere den sanne religion, den tevado-ortodokse, bortsett fra de små stater som Armenia og Russland, et antall ortodokse som i gjerninger er erodert av katolikkens lære. Er noen av dem som er bosatt der, alle resten er buddhister, taoister, hinduisme, shintos, muslimer, konfusiere, og så mange andre trosretninger er også basert på dette kontinentet. Halvparten av den befolkningen bor her i Asia. Det utrolige med alt dette antallet av befolkningen er troende på drager, statuer, dyr og mennesker som de skapte dem fra steinene. De praktiserte disse demoniserte tilbedelsen i så mange tusen år, og gjøre disse menneskene på rett vei vil ikke skje før nå, fordi de allerede lukket hjertene. Så uansett hva de betyr, aksepterer de aldri den sanne tro, den tevado-religionen, som ble sett til nå tatt første grad straff er omgår i sever forhold, men dette fikk dem aldri til å bøye seg eller bøye seg for sin sanne tro. Slik at en annen rea av straff blir bestilt, og fortære dem til de knelerne for den allmektige Gud. Disse kontinenter nasjonene er også Sodomas utroskap og begår alle forbrytelser og synder som er forbudt av den allmektige Gud. De gjør alle synder uten frykt for Gud, så på grunn av alle deres forbrytelser i som de alltid gjør dem som en rett handling, må du vite sannheten med tvang. Basert på alle disse fakta er den følgende straff av andre grad beordret av den allmektige Gud.
bestillinger, naturkatastrofer, alle typer stormer, flom, tyfoner, tornadoer, orkaner, C-aterinas, jordskjelv, ville branner, vulkaner, varme, snøen, isen, ville dyr, tsunamiene og alle andre mennesker som aldri før har hørt dem. Vil ødelegge alt dette kontinenter, nasjoner og deres eiendeler og rikdom, kulminasjoner, med styrken av 49 ganger, multipliserte ødeleggelsestyrker, isen vil falle på utvalgte er som veier opp til 50 kilo, ville dyrene vil ha halvparten menneskelige og halvparten ville dyrs konfigurasjoner, ingen rømmer fra dem, alle katastrofene ovenfor vil utslette alle asiatiske nasjoner. Bortsett fra de som hadde klart å få tegnet et annet seil av den allmektige Gud, NLL, disse naturkatastrofer, hvis det oppstår, vil ta, med en handling, en tredjedel av befolkningen til ukjent helvete. Den politiske krisen, alle politiske systemer vil smuldre, ditt så omsluttede i demokrati, demonisering av hele samfunnet, vil også avta, din rasistiske politikk vil gjøre at hele styresystemet ditt skal gå i oppløsning, i alle land, du mister helt terreng, og interessen din vil også forsvinne. Alle dine militære lagerbunker, med dette personellet, vil bli ødelagt, alle dine militære instrumenter, som krigsskip, armada av flåter bestemt til krigføringsformål, vil bli vasket bort av havbølger, stormer, lyn og torden, som vil bli kalibrert med høy styrke, for å feie bort all din militære styrke. Japansk kjernefysiske krise vil bli regnet som ikke noe alvorlig, som vil bli sett på som at det kommende er langt utenfor forestillinger. Energikrise, alle energiproduksjonsanlegg vil bli destruert, helt, all olje- og naturgassboring vil tørke opp, alle de som eksporterer olje og naturgass vil miste alt de bygget, bore brønner og de også vil tørke opp, huske alle straffene vil el ikke bli stoppet eller opprettholdt før de allmektige Guds tjenere ber om nåde fra sin Herre og blir gitt av skriftlige meldinger, du. Alle verdens nasjoner blir behandlet på samme måte når du kneler og gir hendene dine til den allmektige Guds tjener som skal regjere i Etiopia. Alle datasystemene dine vil smuldre, anarki vil regjere, alle satellittene dine vil forsvinne for alltid, alle systemer relatert til datamaskinene vil også forsvinne. Alle bransjene dine vil bli stoppet, ingen kan vedlikeholde eller styre dem til å fungere, med mindre du kneler ned til ordene som er gitt deg av Herrens tjenere. Alle dine politiske, sosiale, religiøse ledere, med deres servicemenn og alle dine etterretningsfellesskap vil bli satt i alvorlige lidelser som ingen søvn, ingen hvile, ingen liggetid og ikke å spise hva du vil når du spiser, det vil bli tilgift, alle av dere vil tigge om døden, men han vil ikke ta dere bare for å få dere til å huske hva den allmektige Gud mener og hvilke forbrytelser og synder på synder dere har begått, etter mye lidelse vil du dø. Du lo av de som er sultne og sultne, den vil regjere på deg med øsset styrke. Alle dine hauger for nødtid vil visne bort. For å få en times hvile i løpet av en dag, må du kunngjøre alle de tidligere meldingene og også denne femte meldingen i alle medier og trykk. Sosial krise, hele samfunnet ditt vil bli fylt med klager og hat til alle guvernører, politiske ledere, monopolister, bedrifter, alle sikkerhets- og militære tjenestemenn, på grunn av de akutte livsproblemene, ingen vil respektere lov og orden, heller bøye seg for å ødelegge alle ordre du bygde i århundrer, så dødelig oppstand vil regjere over hele verden, ingen stopper eller stopper dem, du vil prøve å inneholde folks opprør, men aldri kan du noen gang, denne situasjonen vil også forekomme i alle deler av verden, uansett hva han er. Transport og kommunikasjon vil fullstendig gå i oppløsning. Økonomisk krise, alle dine økonomiske systemer vil smuldre sammen, finanskrise, inflasjon, reavståelsen, underskudd, gjeldskrisen, forsikring og bankkrise, børskrise, import-eksportkrise, vil ledigheten stige til uante tall, alle helsesystemer vil mislykkes og akutte alvorlige øsset virus vil regjere og feie bort alt menneskelige slag som ikke er på nådelisten, vil være målet, sykdommer som ikke kan motstå vil dekke alle fordømte stater. Generelt alle bestilte destruktive krefter vil dukke opp med en styrke på 49 ganger av at vi allerede vet før, slik at alle de ovenfor bestilte handlingene starter så snart denne meldingen vises. 13. Sør-Amerika. Dette kontinentet ligger sør i Nord-Amerika, disse kontinentene har mange stater som Brasil, Argentina, Peru, Venezuela,
Colombia, Chile, Ecuador, Uruguay, Paraguay og andre i denne regionen ser vi alle hva som alltid gjøres i USA, Europa og Asia. Spesielt dette området kjent for sin utroskap, sodoms, sexindustri og heroinproduksjon og relaterte forbrytelser. Resten kopien til Nord-Amerika, så for dette kontinentet blir følgende straff beordret av den allmektige Gud. Da hun så den første graden av straff, denne gangen vil hun møte den andre graden av straff som USA, Europa og Asia står overfor, og hun ble skallert med samme måling av de tre kontinenter over, slik at hennes straff vil være den samme som på de tre kontinenter. Alle straffene i andre grad starter når de andre kontinentene som straffer handlinger starter. 14. Afrika. Dette kontinentet kjent for å være under utvikling, og alle de europeiske hadde kolonisert det og tatt bort alle ressursene med makt. Fremdeles fortsetter denne handlingen til nå på indirekte måte. Selv om det å være dårlig ikke redder fra rettferdighet, hva vil skje i denne regionen? Dette kontinentet skal også skalleres når deres mestere skalleres, fordi de gjør de samme syndene som de såkalte europeerne og USA eller deres herrer i Afrika: sodomas, utroskap, rasisme, seksuell industri, drap, gangstere, etniske kriger, voldtekt, voldsomme drap. Alle forbrytelser som blir hyppig besøkt i Europa og USA, praktiseres også i Afrika, i tilfelle Etiopia du burde ha. Og referere til den amhariske utgaven. Resten av delstatene vil møte straffen for den andre grad av straff som USA og Europa. 15. De skandinaviske nasjonene. Denne regionen har Sverige, Norge, Finland, Grønland, Island og andre øyer. De samme syndene synes ofte i denne regionen, så de vil bli straffet med andre grader av straff som USA og europeere pådrar seg. 15. Midtøsten. Dette området rommer de 7 arabiske statene og Jordan, Syria, Irak, Iran, Jemen, Libanon, Israel og andre. Denne regionen vil få de samme straffene i andre grad som USA, Europa og Asia skal tjene, ettersom de kopien fra verdens supermakter og håper å være de samme som deres herrer, så vil denne regionen bli omgjort til en søppelbøtte og en haug med sand. Resten vil ingenting forbli på deres jord. Som de tre foregående essensene sier, alle beskrevne skjebner vil bli gjort uten at noe forblir ugjort. 16. Australia. Dette kontinentet hovedsakelig representert av Australia selv, og noen øyer finnes også rundt det, som ble fortalt i de forrige meldingene. Australia en av de mest demoniserte statene, ved siden av USA og Europa, så da hun hadde sett den første straffende hånden fra den allmektige Gud, bøyde hun seg eller omvendte seg eller følte seg redd for Herrens hånd, på grunn av latteren hennes. Den andre fasen av straff blir beordret til henne som kameratene hadde fått, USA, Europa og Asia, så alle brann infernos og brannmøller vil slipe henne med 49 ganger styrke og dybde, som hun allerede hadde vant til med alle slags katastrofer. Resten av hva som skjer med USA, Europa og Asia, vil skje i Australia. Så hvis du australianene visste og knelte ned for den tunge hånden hans, først må du kunngjøre eller forkynne i alle dine medier og trykke på alle de tre forrige meldingene og denne femte meldingen også, før du dukker opp og kneler ned for de allmektige Guds tjenere og møter deres rettferdige rettferdighet i Etiopia. 17. Trosskipet vårt, Noah-skipet. Alle menn og kvinner av den allmektige Gud, som hadde klart å få den allmektige Guds tegn og seil, og vår mor Virgin Mary vil bosette seg og hvile i det kommende Noah-skipet. Noah-skipet betyr dedikert tro, noe som betyr fra hjertet, sinn og sprit av den allmektige Gud og den sanne kirke bygget av vår Herre som te-vado-ortodokse, og være slik og stole verdig til å bli rådet det av de forrige meldingene. Hvis du hadde hatt omvendelse, må du være sikker på at du i en trygg hånd som i vår mor Jomfru Mary, og være slik at du må være høflig, snill, anstendig og ha et ødelagt hjerte. Hvis du klarte å skaffe deg disse, du bosatt i Noah-skipet. Som beskrevet ovenfor, å være en sann pålitelig tjener og sønn av den allmektige Gud, du må gjøre og leve viljene og budin fra den allmektige Gud, og hvis alt dette blir oppfylt av deg, huset ditt som ditt sanne tro te vado feit, vil være din Noah-skip.
Så huset eller boligen din der du bor vil bli forseglet og signert på den av vår mor Jomfru Mary, og dine familier og kjære vil være trygge under ditt ansvar, så du seirer, disse demonene kan være lette eller vitser av deg, ikke bry, dagene deres nummererte og også ferdige, husk når helvete flyter ikke bli panikk, faen vil ta hennes del, dødsfall og alle bestilte destruktive krefter løse, du kan høre så mange skrik, gråt, kval og lidelser, når døden smelter over hodet husk dette råd. Rådene som nevnt ovenfor. Lukk døren og takk for din pålitelige allmektige Gud som Moses gjorde. Ikke bry Josel F. om disse fordømte dem, fordi ingen redder dem, det deres gjerninger som fulgte dem. 18. Hva blir straffen for forbrytelsen som begått mot menn Lord? Utover alle synder du begår og hadde begått, alle meldingene hadde fortalt deg straffene, men ved å passere den røde linjen hadde så mange kriminelle begått synsløse synder mot mennesker fra den allmektige Gud, de myrdet, fengslet, torturert, jaget, konfiskert eiendommen deres, fattet dem sammen med familiene sine, så deres straff vil aldri bli sett før og ikke å bli fortalt i det hele tatt. 19. Bit råd for slaver av den allmektige Gud. Alle Herrens menn du må være, tålmodighet, snill, reservert, respektfull, begrenset i respons, høflig og et symbol i alle gjerninger av de rette tingene, ettersom det kommende helvete så alvorlig i sine samlede ødeleggelseshandlinger, du kan bli lamslått når faen kommer for å svelge de fordømte, for alt du gjør, må du gjøre det på en forsvarlig måte, du skal vite at du symbolet på kjærlighet og vennlighet, så når du i krise, bør du gjøre hva du kan gjøre så langt du i nærheten av nødhjelp nødvendig. 21. Straff for forbrytelsen begått mot distribusjon av alle meldingene. Alle forbrytelsene som begått mot distribusjonen av forrige og denne femte meldingen vil bli straffet med alvorlige allmektige Guds hender, og han eller hun som hadde eller begått forbrytelsene på å blokkere distribusjonen av disse meldingene, må vite at han sto eller blokkerte mot frelse av noen av syndige ånder, så du vil bli straffet uten nåde i det hele tatt, selv om du hadde blokkert meldingene for å nå ut til alle som interessert i. Det betyr at du presset ham til døden fordi du motstod ham fra å omvende seg, så ingen tiltak for din straff. 21. Hva betyr 1000 år? Først av alt alle dere som katolikker, protestanter og muslimer, buddhister, hindustaner og så videre. Dere har ikke noen oppfatning av de 1000 års betydningen, og dere har ikke rett til å få velsignelsen til å leve eller nå til de lovede i 1000 år, som vil vises etter at du gikk bort fra denne verden, til hvor du hører hjemme, hel, så hvis du interessert bare å vite at jeg henviser deg til den femte meldingen Amharic Edition, og også jeg råder deg, før du leser Amharic Edition femte melding, les den hellige Bibelen fra åpenbaringens kapittel 20. 22. Sammendrag, husk alle de forrige meldingene, og les igjen og fordøyt alt det de sa til deg om skjebnene dine. Huske, alle de straffene som gjort i hele din livssyklus, de straffene og ødeleggelsene. Det som hadde skjedd på deg basert på ordene som ble gitt til deg gjennom de forrige meldingene. Når du går fra første straff til kommende annengradsstraff, husk alle disse forbrytelsene, fremdeles forfølger du, husk alle syndene dine, fremdeles du begår ved å forsømme råd fra den allmektige Gud. Du konfronterte skaperen av denne verden, vi ser en enn det andre hele verden at vi ikke kan se dem, så husk at han han. Husk alle øsette de forbrytelser og synder på synder du har begått og fremdeles begår over de fattigste og fattigste i denne verden. Disse fattige sliter i alle deres aldre, du snappet deres daglige rasjon, du sugde blodet deres, du knuste hyttene deres, kaller du deg leder og samfunnets omsorgsantaker, men i virkeligheten du ikke deres omsorgsantaker, heller du deres blodsuger, du torturert, drept, fengslet og kastet dem til sult og sult, men F eller deg og surrogatene dine, du samler all rikdom og skjuler all din stjålne eiendom for nasjonene du utnyttet. Husk alle tingene du bygde, for å begå alle former for synder, husk alle dine usynte synder, når du flytter og halvveis hjem til din siste skjebne, faen. Husk alle dine forbrytelser og respektløshet du har gjort på din mor og far og også på de eldste, ved å arve fra dine kriminelle forfedre, husk alt du bygde og slet for ødeleggelse av menneskelige slag, og fremdeles gjør det til sitt maksimale tips. Husk alle de som gjennom tidene deres gråt og grøt bort til endelig død, gjør du til din grusomme politikk, useriøs styring, demonisert undertrykkelsesystem.
Husk blodet du sølte og sugde fra de uskyldige og skjebnesvangre, og også elendige, ved dekke av lov og orden, og du slet for penger, rikdom, makt, grådighet og ubegrenset egoisme. Husk alle forbrytelser som dekket alle jordens ansikter, og forbrytelser av så mange slags rettet mot alle menneskelige verdier. Husk alle forbrytelser du hadde gjort, og fremdeles gjør du på te vado ortodox tro også på det etiopiske folket direkte eller indirekte. Når alle destruktive krefter fra den allmektige Gud begynner å utslette deg, husk alle tidligere meldinger og denne femte meldinger utstedt av den forsømte søppelkasse eller psykoklappmann, den slave og tjener allmektige Gud. Endelig alle supermaktene eller djevelen betrodde tjenere og alle kameratene, små land, i generell almost 200 stater i verden, i nesten 7 år ble du skallert målt og testet, hvor langt du har gått for å ødelegge denne verden, rådet av djevelen og hans mørke her, men nå kom du til den endelige sjekkekameraten. Din mester djevel vil være i helvete i 1000 år, dette vil bli gjort, den er allerede bestemt og forseglet av den allmektige Gud, så husk denne meldingen. For all denne meldingsforberedelsen takker jeg min far, den allmektige Gud, og for min mor Jomfru Mary og til alle ærede engler. Fra den allmektige stolte Gud på tjener og slave. Skilt. Dato.